Så får vi se hva det blir. Det blir spennende. Feit aldri. Har du startet? Nei. Har du startet? Ja, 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 greit. Da kan jeg si hei, Margit. Vi har ikke rekke å sagt hei omtrent I det hele tatt. Vi har bare valset rett ned her, og jeg skal vise Tina hvordan dette fungerer, og så ja, sitter vi her. Vi har ikke du satt ikke rumpa din ned på sofaen en gang oppe? Nei, bare sto. Ja, tittet litt ut av vinduet, og så gikk vi rett ned her. Det tror jeg det raskeste sånn, vi pleier alltid å sitte litt oppe og prate først, ja. Men nå vi rett her nede. Jeg liker å være effektiv, jeg. Ja. Det liksom bare rett ja, sak, fordi, altså tjup. Så får jeg mye ut av dag, vet du. Ja, ja for du skal opp og spise middag, du lurer ja, på det. Ja, det må liksom, når jeg I Oslo, må jeg alltid besøke venner. Ja. Ja, du så, stramt. Ja, jeg så populær, vet du, de står ja, I kø der. Ja. Men det veldig koselig å treffe venninner. Og, klart ja, fra, jeg, klart jeg har studert her I 6 år, jeg bodde I Oslo. Ja. Men det jo veldig lenge siden nå da. Ja. Ja, så når jeg I Oslo, så har jeg alltid noen å besøke og treffe. Og, Hva du studert her? Jeg tog faglærer I ernæring, helse og miljøfag på Stabæk Høyskole. Åja, oh, tok det 6 år? Nei, jeg tog jo en del andre ting også. Og jeg tok fransk grunnfag og ja. Ja, litt forskjellig. Ja. Mm-hmm. Du, ja, altså, det kanskje ikke alle som vet hvem du men kanskje du forteller litt om deg selv da, Margit? Ja, jeg kan jo det da. Ja. Jeg heter Margit Vea. Vea, det ja. Veldig, veldig... Det ikke så veldig mange som heter Vea til navn, men på Karmøy der jeg kommer fra, så der en plass som heter Vea. Og det vel kanskje der de fleste bor. Ja. Ja, men... Veldig enkelt og greit ditt navn da, så lett du husker. Veldig. Og Margit heter gitt min bestemor. Ja. Jeg var jo veldig misfornøyd med det navnet når jeg var liten. Jeg synes det var så gammeldags og ja. Høres ut som en sånn gammel tante da. Du, jeg skal si en ting om navn, og jeg har brukt, nå jeg 57, mm-hmm. jeg likte ikke mitt eget navn Dag Thomas før jeg ble, jeg godtok ikke det før jeg var cirka 55. så det tar tid å vende seg til sitt eget navn Neida, men jeg synes fortalte foreldrene mine at mormor ikke likte at de kalte meg opp etter henne da. Så de vurderte navnet Merete ja. Og det var jo mye finere, synes jeg var litt, ja, så jeg var så usynlig på søskemannen mitt da, så fikk det navnet ja. Men jeg veldig glad for navnet mitt nå da. Ikke sant? Ja, det jo bra det Ja, det tar litt tid Det tar litt tid Du har jo vært litt aktiv nå, og du, han Hans som du var og spiste med, han ja. Har jo kontakt med meg, og han ja. Driver og sender meg sånn, se hvor slemme de mot Margit inne på antivaksere, hva antivaksere sier. Ja. Du antivakser, Margit? Ja, jeg kan godt si jeg antivakser, veldig stolt av det også. Ja. Så hvis det det de kaller meg for at jeg den jeg ja. Men jeg har jo vært engasjert I veldig mange år da. Ja. Mamma pleier å si, du har alltid vært tidlig ute, du, Margit. Du for tidlig ute, du. Ja. Og det gjelder jo, ja. Egentlig helst jeg studerte. Ja. Ja. Jeg var jo sånn litt... gikk I lange mørke kjørt og svarte sko og var litt sånn der, ja, litt, jeg vet ikke om man kan kalle det hippie heller, men jeg var veldig opptatt av miljø og økologi og sånn allerede I studietid, og jeg hadde ikke lyst til å få barn en gang. Nei. For denne galne verden, sant? Og studerte humanbiologi og ja. Leste alt av sånne fremtidsutsikter og var nede litt sånn deprimert nesten en periode. Ja. Men jeg ble jo engasjert I det sådd noen frø da, og noen lærere der på... Hva sånn? Ble sådd noen frø. Sådd noen frø, ja. Mm. Ikke bare det, det har jo mye med bakgrunnen vår å gjøre også selvfølgelig da. Hvor du vokste opp. Og. Ja, fortell om det. Jeg har ikke, du vet ingenting om det? Nei. Nei, så gøy da. Nei, jeg har jo en litt uvanlig oppvekst. Ja. Jaha. Jeg hadde det veldig bra da. Men jeg var 2 år da de reiste til Tanzania. Oh, ja. Så de 4 årene da, var 4 år I Tanzania, langt ut I bussen. Oh, hvorfor det? For foreldrene mine jobbet for kirkens nødhjelp. Fordi den karmebiten, og det veldig mye kristne folk der. Ja, veldig mye kristne folk der. Ja. Og så var far min, han gikk på Ås landbrukshøyskole, ja. Og så var det innenfor... jeg sånn sivilagronom, og så var det flyktningeleir I Tanzania. Var,
Ja, så han skulle jobbe da, og så var vi der i 4 år, og det var jo en ganske tøffe tider. Men hvor gammel var du da? Da var jeg 2 til 4 år, og mor mi, hun var jo 20 år når hun fikk meg, så hun var bare 22 år når jeg reiste ut i Gokta. Det var ikke kunne engelsk eller noen ting. Nei. Så de er egentlig litt kule folk. Så Tanzania, ja, de er kule, ja. Ja. Eller de var veldig modige. Mm. Litt sånn dumdristige nesten, vil jeg sagt i dag da. Ja. Er Tanzania et land hvor du kan engelsk? Ja. Ikke sant? Men vi snakket jo, jeg og søstrene mine, vi snakket jo swahili flytende. Ja. Og så var det litt engelsk, og så hjemme inne i huset måtte vi snakke norsk. Ja. Ja, så det var det. Men etter 4 år der, så var det 1 år i Frankrike. Da måtte jeg inn på en fransk skole, da var jeg 6 år. Rett fra Tanzania til Frankrike? Ja, til Frankrike, for da skulle de videre til Madagaskar. De hadde ikke tenkt å gi seg, nei. Nei, nei. Og da var det misjon. Da var det et misjonsselskap ja. De skulle jobbe for. Så da måtte de lære seg gassisk. Og hva sånn da? Gassisk, madagassisk. Ja. Madagassisk? Ja. Så da reiste vi der til, flyttet hele familien der til. Da var vi 3 søstre, og så bodde vi der i, ja, jeg har bodd 8 år på Madagaskar da. Men de har jo vært der nesten ja, i hele sitt arbeidsliv. Så de ble værende der lenge? Ja, for meg, jeg reiste hjem da først for å gå på videregående og sånn. Men de har vært der en del år lenger, ja. En 25 år eller noe sånt har de jobbet. Oi! Så jeg har hatt en oppvekst i Afrika da, eller Madagaskar. Madagaskar, det er en øy utenfor Afrika, ja. Ja, det er et paradis. Det er et paradis, ja. Ja, det fineste. Det eneste jeg vet om det er jo den tegnefilmen. Ja, ja. Nei, men det er jo sånn så i tegnefilmene. Nei, men det hadde det veldig bra der. Veldig fin oppvekst og ja, jeg gikk på norsk skole og bodde hjemme. Hva er forskjellen på innlandet Afrika og Madagaskar egentlig? Madagaskar har jo ingen farlige dyr da. Nei. Ja, og det er ikke, så det er tryggere sånn sett. Ja. Og veldig frodig. Mm. Et utrolig vakkert og frodig land med veldig varierte fauna og natur. Men ofte når det er sånn veldig jungel og fuktig og sånne ting, så er det mye sånne mygg, eller? Ja, det er jo malaria. Malaria, ikke sant? Og krokodiller er det litt enkelte plasser, men ellers var det veldig trygt da. Ja. Ja. Men det er jo veldig fattig der, da. Så det er en del røvere og sånn, som så vi kjører ikke på natto, for eksempel. Nei. Men ja, jeg er veldig glad i det landet da. Det er jo barndomslandet mitt. Så hele oppveksten helt til du ble ungdom, du bodde i Afrika? Ja, mer eller mindre. Ja. Jeg var hjemme et par år, men det var lite. Ja. Og da er jo grunnlaget lagt for å bli litt annerledes når du kommer hit, ja. Ja. Ikke sant? Det påvirker deg jo, det gjør det jo. Men du beholdt norsken din? Ja. Eller norsken, ja. Eller det rare språket som du... Vestlandsdialekter. Ja, ja. Ja. Mm-hmm. Ble jo litt sånn, hva skal jeg si, da, påvirket på norske skolen der også, og snakket litt sånn bokmålsdialekt. Ja, det er ikke fint når noen med dialekt prøver å prate så bokmål. Så skiftet vi, og det var ikke fint i begynnelsen når vi skiftet da. Skiftet da? Fra bokmål til karmøysk. Ja, skiftet tilbake igjen. Neida, men så har jeg jobbet litt i utlandet nå i voksen alder, og vært i Dubai og Australia. Hva som og da, Tenerife. Da jobbet jeg i Sjømannskirken. Ja. Fylte eksmannen min da. Mm. Så det har vært sånn kristen greie hele tiden her, misjon, ja, sjømannskirke. Jeg har jo vokst opp i en sånn, på Madagaskar så var det veldig fritt da. Ja. Det var veldig sånn, hadde jo så kjekt og danset masse og hadde veldig gøy da. Sånn. Så kom vi hjem til Vestlandet og det var det jo ingen som danset. Så jeg vågte jo nesten til å si ordet i min munn. Sånn. Er det så strengt der? Det var jo litt sånn strengt, ja. Men Karmøy? Ja, så jeg synes jo det var veldig tregt å komme hjem. Ja. Men det var da kanskje jeg ble litt sånn i opposisjon også. Ja. Og for du blir jo fortalt hva du skal tro i sånne miljøer. Ja. Så jeg har alltid vært kritisk. Ja. Også i kristne miljøer. Og det også har vært med å forme meg da. Jeg har jobbet også i et ungdomsmagasin som redaktør et år. Og når jeg ble ansatt der, så var det veldig mye bråk. Du, Margit, nå har jeg sittet hele tiden og lurt på, hva er det som kjennetegner, la oss si oss da, som tør å si imot andre folk? Mm. Og nå fortalte, han var Halvor Næss her for 2 dager siden, mm. og han fortalte en historie hvor han
på ungdomsskolen, eller var det på videre, ungdomsskolen, begynte å dette helt ut i matematikken, men så plutselig så begynte han å stole på seg selv og fant en helt egen måte å regne matematikk, og han fikk plutselig de beste karakterene bare fordi han hørte på seg selv i stedet. Og det er sånne, skal vi si, vendepunkt i livet hvor du plutselig får en følelse at du kan stole på deg selv i stedet for å stole på andre folk. Og jeg ser jo på deg nå at du, siden du sier du har vært i opposisjon, ikke sant? Og det betyr jo at du tror mer på din egen sannhet enn det andre folk kommer og forteller deg. Og da lurer jeg på, har du en sånn historie? Har du tenkt noe på det noen gang? For det var første gangen jeg egentlig skjønte, fordi jeg også har vært litt sånn, skjønner jeg, har tenkt, alle andre, nei, altså, de skal få lov å snakke, men altså, jeg hører ikke på dem. Det er nesten sånn at hvis jeg lagde en sånn bilde, hvis jeg går bort til 100 mennesker da, og spør, du, hvilken vei er det? Og hvis alle peker den veien, så tenker, skal jeg bare si takk. Skal dere ha å gå andre veien, fordi som regel så ja, så det har vært min sånn greie. Jeg har vært sånn hele tiden ment motsatt. Jeg har jo drivet og analysert navnet mitt, ikke sant? Sånn Thomas motsatt av det er jo sa mot og si mot. Jeg tenkte det var det stemmer. Det stemmer veldig godt. 10 gram er mitt. 10 gram? Ja, men det heter bikkja mi! Nei. Jo! Og jeg får hele tiden, siden jeg har drivet i det stoffmiljøet, så får jeg hele tiden beskjed. Du, hvorfor heter bikkja di 10 gram? Jeg bare. Men da er det, unnskyld, Inge-Mig, at det er ikke jeg som har navngitt den. Vi fikk en riktig nok av en litt sånn suspekt fyr, men han sa at det var på grunn av at den hadde 10 gram striper og var så liten når den var født. Men den heter 10 gram, du? Ja. Jeg blir jo kalt litt tiger av og til, da. Ja. Så kanskje det passer sånn. Ja. Nei, jeg var jo veldig genert når jeg var yngre, helt til ungdomsskolen, egentlig, eller videregående, kanskje. Ja. Men da er du fremdeles i Madagaskar, Jan? Ja. Jeg var liksom ikke så veldig sånn der frem, men jeg var litt sånn, litt forsiktig, kanskje. Ja. Men når jeg flyttet til Norge, så var jeg heldig med at det var litt stas med meg som kom fra et annet land, og ja, var veldig kjekk i klasse, og da ble jeg veldig sånn trygg, og fikk en ny start på en måte. Men jeg har jo en sånn hendelse som gjorde at etter det, så frykter jeg ingen. Nei, ikke sant? Ja. Som alle har, jeg lurer på om det er fellesnevneren, for jeg har ikke klart å finne fellesnevneren mellom oss enda. Nei. Jeg ser vi er små, gamle, grå, og jeg ser hva i all verden her som har gjort at det er noen som har tørt å stå imot den, er det å si covid-propagandaen her da, for å ta en ting. Men også det å tørre å stå i sin egen sannhet og bare si, si ting som er upopulære da, blant mange, var til å begynne med i hvert fall veldig. Ja, det er jo også det å stå i når du får massiv kritikk for noe du ikke skjønner hvorfor du får kritikk for. Og manglende støtte og reaksjoner. Så på en måte, jeg så litt bak gardinen da. Ja. Systemet. Men du, jeg skal ikke forstyrre deg, for du hadde en hendelse som... Ja, det er den hendelsen da. Oh, ja. Hvor jeg fikk se bak gardinene, og de reaksjonene jeg fikk utifra. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal fortelle om det, jeg må bruke tid på det, eller? Jo! Ja, men da var jeg 30 år, nå er jeg jo 56, så det er en del år siden. Og da jobbet jeg som redaktør i et ungdomsmagasin som heter Ny Horisont. Ja. Og så skulle de intervjue meg da i Vårt Land. Jeg alltid likte å skrive og litt sånn dikt, og jeg var veldig kreativ, sånn, spesielt i den tiden. Ja. Og jeg ble intervjuet av Vårt Land, kristen avis da, sånn. Mitt side liksom, stort intervju. Ja. Og så visste han som journalisten da, at jeg var med i et miljø som var studentsamfunnet, eller mer liberalistisk kristent studentmiljø. Ja. Som var positive til homofile tema. Ja. Og så ble jeg intervjuet, og veldig mange spørsmål handlet om det da. Om homofili? Om homofili, ja, homofili og homofile ledere og, ja, og alt mulig sånt. Og så, og så leste han opp intervjuet da, i telefonen etterpå, og da var det så mye rart at jeg måtte liksom prøve å
og slette det verste. For det var jo ikke sant en gang alt det han hadde skrevet jeg skulle, hadde sagt. Da. Men det var jo helt greit det som sto for så vidt. Mm-hmm. Men da var det liksom, jeg hadde jo sagt at jeg syntes ikke det var noe galt i at det var homofile som spilte bordtennis på en ungdomsklubb. For ungdommer trenger jo, homofile ungdommer trenger forbilder. Det er jo. Mm-hmm. Blant annet, husker jeg. Det var jo ganske nytt. Og da var det ja til homofile ledere i kirken, eller et eller annet sånt, og så var det. Og så spurte han meg om en sånn motto, om jeg hadde et motto. For den glemmer jeg ikke. Det er lenge siden jeg leste denne saken her, da. Men jeg glemmer ikke det, da, for da tenkte jeg, ja, ikke gjør som mora de sier. Mora de gjør ikke, sier jeg. Så lo jeg liksom, det var litt humor, da. Ja. Jo da, det skrev han da seriøst da, i den artikkelen der. Og det, så kom jeg på etterpå, så dumme du er, for alle har jo et bibelvers, og de spør om motto. Ja. Og det var liksom fjern for meg da, å si et bibelvers der. For jeg var mer opptatt av at du skal ikke gjøre sånn som du blir fortalt, men du skal tenke selv. Det var det du egentlig mente. Ja, det var jo derfor jeg sa den setningen til Ole Paus da. Mm. Og jeg var veldig opptatt av det på den tiden. Men den reaksjonen jeg fikk etter det intervjuet, med brev og fra alle generalsekretærer og måten de skrev på, det gjorde noe med meg da. Mm. Og så tenkte jeg, de er bare noen usle vanlige mennesker, de som er andre. Mm. Så det er jeg ikke redd for å møte hverken statsminister eller noen. Nei, ja. For det er en liksom del fordommer i det kristne miljøet. De er litt høye på seg selv, ikke sant? Ja, noen. Og så er det mye bra også. Men det er en form for litt sånn persondyrkelse der også, at det er noen som får veldig mye makt og eier sannheten, og så stiller de ikke spørsmål, det er ja takk, amen. Og når du da stilte spørsmål, så er ikke det like populært da. Og så tenker jeg, hvis du har en tro, må du tåle å bli utfordret. Hva tro er det da, hvis du ikke kan stille spørsmål? Så jeg ser en del likestrekk på det som i forhold til og den vaksinespørsmålet da, når jeg stiller spørsmål om det, så er det jo en tro. Og du får litt de samme reaksjonene, det samme type hva reaksjoner. Hva mener du at det er en tro? Nei, du skal ikke stille spørsmål. Nei. Nei. Det er ikke lov. Nei. Og det er det viktigste, det lille spørsmålstegnet der, ja. Det er det viktigste vi har. Ja. Så når du bare skal tro på ting hele veien? Nei, vi skal ikke det. Vi må sette et lite spørsmålstegn bak alle ting vi blir servert. Mm-hmm. Alle ting. Mm-hmm. Det må vi. Og se om vi kan, i hvert fall jo sterkere meninger og mer de presser, så må vi i hvert fall prøve å finne noe, er det noen motargumenter her? Finns det gående med andre? Og hvis du skal kalle det vitenskap, så er det jo det som driver vitenskapen fremover. Det er nye hypoteser, sant? Ikke sant? Sier de jo konspirasjon hele veien, og så skal de male deg, så går de til personangrep i plassen for å snakke om saken da. Mm. Det jeg stiller spørsmål stein ved. Men du, tilbake til den, hva slags utdannelse hadde du igjen? Ernæring? Jeg er som faglærer i ernæring, helse og miljøfag, det er veldig tungt da. Det er veldig tungt. Tung titel, så jeg sier jeg er kostholdspedagog, eller jeg har undervist mye i videregående skole. Ja. Så har jeg holdt mye kurs, for jeg har skrevet kokebøker. Jeg har skrevet 9 bøker. 9 bøker? Ja, så sier alle for kappelen dem. Ja. Men det er spedbarnsmat som er min spesialitet da. Det er den jeg ble mest kjent for. Mm. Så jeg har jo vel solgt en del 1000 bøker, ja. Så hjemmelaget spedbarnsmat, babymat det første året. Og når du skriver bøker om babymat og spedbarnsernæring, så skal du vite hva du gjør, for der kan du fort bli arrestert. Du, fordi jeg leste noe i en avis om noen som hadde lagd liksom mat i ungen sin, og den døde, for det var for mye salt i det. Oi, ja. Så der skal man være forsiktig. De tåler ikke så mye salt i små. Nei, de skal ikke ha så mye salt, men det var mye salt i babymaten ferdig industri kjøpte før, eller produserte. Oh, ja. Mm. Og så når jeg hadde små, så var det salt i den. Ja. Men da ble det forbudt etterpå. Og konserveringsmidler og alt sånn dritt, så altså, ødelegger tarmfloraen. Jeg har jo inne han vennen din, Tore, Midtvedt. Ja. Og han sier jo akkurat det samme. De der konserveringsstoffene, de ødelegger tarmfloraen. Jeg har snakket med Tore både på telefon og
Og Truffan hadde et møte med han en gang. Mm. Og første gang ringte da, så spurte jeg Ja, for det var din gjest. Det var som anbefalte han. Må prøve for han i studiet. Det var bare herlig å se. Han jo 89 år, er det han Ja, og kjører bil selv, men han parkerte jo over hele fortauet og hele gata. Jeg sa, det greit, jeg født og oppvokst der. Vi har alltid parkert sånn, så det går bra, Tore, bare gjør det. ja, han er en veldig fin fyr. Ja, det var veldig hyggelig. Og så imøtekommende. Og han er sånn, du kan bare ringe, han tar telefon med en gang. Mm-hmm. Han er så åpen, det er veldig spesielt at han er sånn. Altså. Og det er sånn, jeg har møtt enkelte professorer og forskere som har en sånn holdning at de er veldig åpne og setter pris på å få spørsmål. Ja. Og møter dem med respekt. Ja. Men så har du de som ikke svarer en gang, eller så bare slenger noe tilbake, sånn i mappa eller et eller annet sånt, og ikke vil gå inn i noe dialog da. Mm. Men han er en av de som jeg synes har vært Og det er flere, fint å møte. Det er flere sånn også? Ja, det er flere jeg har møtt. Ja. Jeg møtte Jakob Jervel blant annet en gang. Hva han, er det? Han er en sånn teolog, ja. Og han var fin. Åh, for en flotte fyr. Ja. Ja. Han er nok en sånn som jeg aldri glemmer. Du, har du blitt mer kritisk til kristen? Er du kristen til deres forresten? Ja, jeg tror på Gud, og jeg tror Jesus levde og sånn, men jeg ser mer kanskje på Jesus som et eksempel til etterfølgelse. Han var jo veldig rebell da. Så han var rebell, er ikke sant? Jeg bruker mye Jesus sine uttalelser, eller Bibels, og jeg bruker Bibelen mye. Men når de spør, Marge, hvordan går det med tro? For de ble jo litt engstelige for meg da. Foreldre? Ja, sikkert de jo, selvfølgelig. Ja. Jeg håper ikke de hører dette du gjør. Jeg står for det, jeg snakker om det. Men jeg, i forhold til dette her, så skjer noe og sånt da. Og nå blir jeg jo skilt, og, sant? Det er jo ikke så bra det hele når du er kristen. Sant? Du er gift med en prest. Ja. Det husker jeg. Det var det eneste jeg husker fra. Vi kan jo ta det med en gang. Vi har jo møttes en gang før. Ja. På bursdagen til Marius Reikerås. Ja, men når det er høy musikk og alkohol inn i bildet, det er ikke så mye vett du å få ut av folk. Det var kjekt å treffe deg der nå. Tenk ikke noe ut av. Ja, for det blir litt sånn, det sitter en og roper inn i ene øret ditt, ikke sant? Og så står høy musikk på, det blir ikke de beste samtalene, og du vet, siden jeg driver med podcast, så liker jeg å ha gode samtaler, jeg da. Det er det, å få litt menneskelig kontakt, det er veldig kjekt da. Du vet, når jeg tenker om en podcast var bra eller ikke, så har jeg ikke peiling, men den kontakten jeg får med de som er her, det er det som jeg setter mest størst pris på. Så det er det jeg sitter igjen med av inntrykk. Jeg tenker, hvis jeg blir god venn med den som sitter her, tenkte jeg, det var en bra podcast, men jeg vet ikke om det er det. Nei, jeg vet ikke om det er det som teller for de som hører på, da. Så. Men jeg kan jo først si hva jeg svarer da, om de spør hvordan det går med troen og mi. Nei, jeg har veldig god tro. Jeg tror på skaperverket. Ja. Ja, og det er jeg veldig skuffet av kjerker. Jeg synes ikke registrerer, de tror ikke på skaperverket. De tror på vaksiner. De tror på vaksiner. De tror ikke at skaperverket, at kroppen vår kan holde oss friske selv. At kroppen kan ordne opp, og at det er Gud gitt immunforsvaret. Nei. Sant? Som er designet til å forsvare oss. Mm. Og så har de større tro på legemiddelindustrien da. Det er min mening da, svarer jeg det. Og da blir det litt taus da. Ja, jeg har så stor tro at jeg tror på en skaperverk. Ja, nei, altså, nå hadde jeg jo inne Trond Skaftenes Mo her, men jeg har jo, du vet den boka hans, ikke sant? Åh, han river i stykker den vaksineindustrien, så det suser etter. Jeg kjenner jo veldig godt den Trond, jeg har skrevet et ord i den boka hans. Åja. Så jeg leste korrektur på han til meg. Ja, det ser du. Ja, fordi men det var ikke helt nytt for meg det der. Fordi etter den 2001-hendelsen så gikk jeg litt dypt ned og tittet litt en del på nettet, og da kom vi bort til vaksiner den gangen også. Mm. Og da sa jeg at sønnen min skal ikke vaksinere seg. Nei. Men så glemte jeg det litt igjen og dro på reise til Ghana, og da tok jeg vaksiner. Så jeg ikke... Ja, da tenkte jeg ikke noe. Men ikke den, tok du covid da, eller? Nei, covid tok jeg ikke. Men du tok andre, gulfeber kanskje, eller sånn? Ja, jeg vet ikke hva, jeg tenkte bare, ok, skal de må vaksinere seg? Så da var jeg ikke så veldig... Da tenkte jeg ikke på det. Så, men de vaksinene, det har jeg ikke veldig stor tro på, gutt. Nei. Og det har jo vist seg nå. Er det noe vi kan si om den vaksinen som
covid-vaksinen, så er det i hvert fall, den virker ikke. Nei. I det hele tatt. Så hva det der er for noe, det er jo litt opp til folk å spekulere, og det gjør de også. Ja, ja, ja. Det er mange som begynner å stille spørsmål. Ja, og ganske grove, eller veldig konspiratoriske spørsmål også. Men det er jo ikke så rart, for hvorfor ble vi egentlig presset til, så presset til å ta den der? Når det ikke var noe virkning, og når det viser seg at covid ikke var så farlig, hva var greia med det der? Det er ikke rart folk begynner å tro det verste. Nei, nei. Fordi det, vi blir utsatt for det verste her. Ja, det er masse psykose. Ja, det var det. Mener jeg da. Men vi lurer oss ikke lure. Nei, nei, nei. Jeg har jo vært, jeg tror, veldig mange av de som jeg treffer da, som er veldig overbeviste. Ennå? Og kritiske. Ennå. Ja. Jeg treffer jo nye senest i går. Ja. Eller i dag, faktisk, ja. Hadde besøk av en veldig spennende fyr. Ja. Men felles er ofte at de har stilt spørsmål i forhold til andre tema eller saker. Ja. I forhold til myndigheter da. Ja. Og jeg har jo vært på det med kosthold i alle år. For der har myndighetene feil, eller? Ja, ja. Ja, ja. Og det er bare så, jeg er så oppgitt over hva de anbefaler. Helt fra ungene er babyer, og opp til graver, fra fødsel til grav da, i forhold til kostholdsråd. Og i skolen, og hva de prioriterer i forhold til barn, og hvordan de, altså alt for lite, og tiltak rettet mot foreldre, for å lære dem, informere dem om hva godt kosthold er. Mm. Og så har du den der lettmatpolitikken, som skal ta fett, og hvordan hele, og min utdannelse da, og jeg er gjesteforeleser på Universitetet i Stavanger. Og jeg ser jo det at organisasjoner og altså store produsenter da, også Tine og Mills og sånt, de er jo med på å forme egentlig hele pensumet til lærerne i dag også, ikke sant? Ja, og det har, de store produsentene er med på å forme pensum, på hvilken måte? Ja, nei, det er det med lettprodukter, de får komme på besøk, og de har med seg produkter, og så har du fiskesprell, oppdrettsnæringen, spons til det, og, så det er mye, akkurat når det gjelder kosthold og ernæring, så det er mange interesser, interesser da, kommersielle interesser, sant? Så får påvirke, og mener jeg da, kostholdsråd, og, så jeg har skrevet alternativ kostholdsråd for lenge siden. Ja, da hører jeg at de som egentlig kanskje har påvirket meg mest her, det er jo folk, såkalt, eller folk som er kostholdsråd da, som jeg har liksom forandret kostholdet mitt. Men så jeg skjønner jo nå at du slipper jo ikke unna den stolen her og går og får dratt på middag før du kommer med litt kostholdsråd da. Det skjønner jeg jo nå. Jeg har jo drevet med kostholdsveiledning og masse kursing da, så jeg har drevet faktisk for meg selv. Jeg sluttet som lærer. En periode, for det at jeg hadde mange oppdrag, og så hadde jeg en visjon. Ja. Jeg bare la ut en annonse på min egen Facebook-side, eller på nettsiden min, for jeg har hatt nettsiden i alle år. Jeg begynte å blogge før bloggen kom, egentlig. Om det var noen som hadde lyst til å bli kursholdere i babymat. Bli kursledere? Ja, kursledere eller kursholdere. Ja. Så jeg skulle lære opp andre som skulle holde babymatkurs, for jeg fikk forespørsler fra Trondheim og Nord-Norge. Det blir veldig dyrt når jeg må reise så langt da, og holde kurs, babymatkurs. Da er det bedre å lære opp andre som kan lære opp andre igjen. Så får du lokalt over hele landet, ikke sant? Og så blir det ikke så dyrt, og så blir det liksom sant. Så jeg tenkte, dette her er en kjempegod idé å satse. Og jeg har hatt over 30 damer på kostholdskurs. Ja. Over liksom, i helg og fylte de opp med etter videregående kurs og sånt, som har fått kursbevis. Og har over 30 på en gang? Nei, over flere år. Hadde jeg 30 da, men det var kanskje 5-6 stykker. Men jeg har ikke det, jeg stoppte da, for det ble for krevende, for lite inntektsbringende, jeg kunne ikke leve av det. Nei. Og så er det veldig vanskelig å nå den gruppen. Ja. Men så hadde jeg en visjon da, at kanskje vi kunne få til avtaler med helsestasjoner, og at de, og ikke minst myndighetene, at de kanskje ville spandere et matkurs på nybakte foreldre. Ja. Men det er for kontroversielt det du sier? Nei, kanskje det vet du. Nei. Neida. Industrimat, og når jeg hadde små, så var det jo masse reklame, og det var prøver på barselavdelingen med grøt. Og første foredrag jeg hadde i mitt liv, jeg var
30 år. Mm. 31 år. Nei, 33 var jeg. Og det var sånn helsesøstre i Haugesund. De var sikkert 80 stykker, og jeg hadde forberedt meg godt og avbildet neste reklamer og skulle utfordre dem. Liksom, mm. De fikk betalt for alle reklamer. Og det ble så dårlig stemning, for det var jo Nestle som hadde sponset hele seminaret. Og ja. Du gikk liksom imot. Så jeg merket bare den negative energien etter, mot meg da, når jeg sa det. Nei, det var veldig spesielle opplevelser. Ja, for Nestle, det er de små babymat bokser. Ja, babymat som er veldig sterkt, sånn, så de står veldig sterkt. Mm. Og de har fått også, i mange år, så fikk de innpass, helt inn på fødeavdelingen, og inn i helsestasjonene med smaksprøver og... Men hva er det som er gærent med det? De Nei, det er prosessert mat. Det er ikke mat for å ta med mikrobiomet. Sånn? Det er død mat. Så enkelt. Ja, det er så enkelt. Mm. Det er ikke levende mat, altså. Mm. Og på grunn av de E-stoffene som dreper bakteriene? Ja, det er E-stoffer, men så er det også ikke... Det er ikke... Altså, sånn som melk også, det er så bearbeidet at tarmen har tungt for å fordøye det. Mm. Sånn erstatning. Og det er ikke rett fett. Det er ikke godt fett. Det er plantefett som er skadelig, egentlig betennelsesfremmende. Hva slags plantefett? Soja og sånn. Mm. Mm-hmm. Planteolje. Men er det sånn enumetta, flerumetta, er det noe med det? Det er sånn flerumetta, men det er jo smør de trenger ungene da. Mm. Du ser jo ikke ungene, hvis de får smør, så bare tar de og spiser det rent. Mm. Jeg kan fortelle om en hendelse. Vanlig meierismør, det er bra. Ja, meierismør, ja. Det er bra. Ja, det er kjempebra. Ja. Det er betennelsestemperne. Fordi jeg har hele tiden lurt på det. For det første så har jeg ikke skjønt hva det ordet betydde. Jeg trodde det var flerum. Flerum. Jeg skjønte ikke hva det betydde, men så hadde jeg en lege her, og han satt opp i stua og forklarte meg hva det der egentlig går ut på. Og da skjønte jeg det, for jeg har jo hatt kjemi. Mhm. Og dette er jo en karbonstamme, en rekke, ikke sant? Og når det er hydrogen på alle, det er alle fornøyde, og karbonene er fornøyde. Men når det begynner å bli dobbeltbinding mellom disse karbonene, da er det en veldig svak forbindelse. Og jo flere, og det betyr flere umetta, ikke sant? Jo flere karboner som har dobbeltbindinger, jo mer ustabilt er det stoffet. Tåler ingenting, og dette blir dårlig kolesterol. For det omdannes til kolesterol, så det, for første gang så plutselig, ok, var det så lett å forstå, det som jeg aldri, folk har liksom, nei, det går ikke an å forklare, det er for vanskelig, bare tro på at flerumet er dårlig, men jeg liker å forstå ting. Ja, og det gjør jeg, men folk gir jo litt opp da, og så blir de fremmedgjort, det er det som har skjedd helt siden jeg tok utdannelse, jeg har sett at det har vært en fremmedgjøring som bare har blitt sterkere og sterkere. Hva betyr fremmedgjøring? Fremmedgjort at vi objektiviserer ting, men vi har ikke et forhold til maten lenger, ikke sant? Vi er fremmede overfor maten. Ok. Ikke sant? Mm. Vi har ikke kunnskap om hvor maten kommer fra, vi vet ikke hvordan vi skal bearbeide den, sant? Vi kan ikke lage mat, vi vet ikke hva som er bra mat. Og det er noe med alt vi skrell på er jo bra, og hud og hår. Ja, sant? Ok. Så jo heilere mat, jo bedre er det. Alt vi skrell på? Ja. Mm. Alt vi skrell på. Alt du kan, spise skrell også? Ja, det kan du ofte gjøre også, sant? Du kan spise blader og alt. I røbe kan du spise av skrell, og du kan spise av bladene og stilken og alt, sant? Mm. Ja. Men det er noe med at det er blitt så komplisert. Mm. Og når de bruker sånne vanskelige ord, så flere metter fett og sånn, så hører jeg, nei, det kan ikke noe om, så jeg må bare stole på det som står der. Mm. Men jo mer det står på et produkt, at det inneholder er bra for helse, eller omega-3 og sånn, jo mer skeptisk bør en være. Oi! Ja. Jo renere produktet, jo bedre er det. Sånn? Ja. Mm. De har gjort det så vanskelig for folk til å skjønne hva er så god mat. Hva er det som er god mat? Det er ren mat, det. Det er mat som er økologisk også, som ikke inneholder toksiner, giftstoffer, for det er jo mye det som har ødelagt mikrobiomet vårt, og gjort at vi har et dårlig immunforsvar, for kroppen klarer ikke å produsere. Men immunforsvaret vårt trenger viktige proteiner for å kunne produsere immunceller, ikke sant? Okay. T-celler og B-celler og sånn. Mm. Og hvis ikke vi spiser god mat og har en frisk tarm, så klarer ikke kroppen å produsere det som cellene trenger for å være effektive. Mm. Og så forsvare oss mot smitte og sykdom. Og akkurat dette her er jo alt for lite fokus på i denne pandemien. De har jo ikke snakket om hva folk kan gjøre selv. Nei, ikke det hele tatt. Og det skrev jeg en kronikk om også helt i starten. Den trykte det i Harvest-magasinet. Jeg la den ut på bloggen min. Harvest.no, holdt på å si Harvest. Ja, Harvest Natur og Menneskemiljø. Det er en veldig bra nettside. Ok. Mm.
Han Kjetil Østli, der må du få i studio. Ok, ok. Ja, kommer. Ja. Han er veldig fint. Ja, de har jo avkledd oppdrettsindustrien der. Ikke sant. Da han skal skrive den nyeste boken om laksoppdrett. De er antibiotika-greiene. Ja, da, masse sånn. Hvordan det ødelegger naturen og fjordene våre og alt dette. Ja. Men det er liksom, hva kan folk gjøre selv? For hvis du vet du kan gjøre noe selv, så får du mer håp også. Mm. Og du blir ikke så redd. Nei. Ja. Så det er det fullstendig mangel på, av ordet liksom ikke interessant, for det tjener de ikke penger på heller. Mm. Du, jeg har jo hele tiden tenkt at det er sprøytemidlene og sånn som er farlige, og så tenkte jeg rotfrukter er ikke så farlige da, hvis det ikke er økologisk, men det stemmer ikke, det blir tatt opp, for det finnes jo noe som heter sånn plantevernsmiddel som heter rogor og sånne ting som blir tatt opp av hele planten og tar bort... Lys, det, de har så vidt begynt å se følgene av bruken, altså med glyfosat. Et eksempel. Hva er det for noe? Glyfosat finnes i Roundup. Det er et sånt middelstoff. Som du blir gitt i, ja, som de går og sprøyter går med. De sprøyter langs barnehager og alt mulig, vet du. Ja. Ja, langs veiene og i hager. Vi kan få kjøpe det på hager. Men det er for å drepe... ugress, da. Ja. Mm. Så går det jo i grunnvannet vårt også. Og det ikke sant, det går ned og opp. Ja, og så går det jo i lufta. Mhm. Så akkurat det stoffet der, det hindrer altså syntesen av tryptofan, altså tryptofan er aminosyra da, i kroppen. Som igjen blir til proteiner og sånne ting? Ja, ja, som blir til peptider og sånt, sant? At det forstyrrer altså den prosessen der, og tryptofan trenger jo immuncellene våre, enkelte, for å kunne leve, altså for å produsere det, så trenger vi tryptofan blant annet. Så derfor så har det en direkte følge da, sant? For vårt immunforsvar. Mm. Og det er mange forskere som sier det er verre. Altså det kan kanskje være grobunn for hele at folk ikke tåler hvetemel. Det mer, kan være sprøytemidler og ikke glutene. Mm. Det viser også nyere forskning. Så sprøytemidler vet ikke, enda ikke hvor alvorlige følger det har. Altså. Men at det er en ny ting, det er jo helt sikkert. Det dreper jo bakteriene og mikroorganismer i åkeren, sant? Så selvfølgelig tar det livet av våre egne også. Mm. Det er jo det som skjer. For de der bakteriefloraen i tarmene, det er noe spesielle greier. Når en voksen person som meg har opp til 3-4 kilo med bakterier og i kroppen, og disse er noen levende organismer som styrer alt. Mm-hmm. I følge Tore og Vitre, så styrer de hjernefunksjonen, alt mulig. Ja, ja, ja. Og det er jo på en måte en slags parasitter det, som lever i oss. Og, så det, vi lever i en sånn symbiose da, når man har det bra. Når det er balanse, sånn, så er det veldig. Og jeg har jo jobbet en del med dette i veldig mange år da, og har truffet ganske mange folk. Mm. Og jeg ser det igjen i forhold til angst, i forhold til sykesykdom, ja. I forhold til, ja, for det påvirker hormonproduksjonen vår, ikke sant? Mm. Når bakteriene ikke, når vi ikke har verktøyet påvirker til å påvirke det alt, sant? Mm. Så, og nå ser de, nå holder jeg på å skrive en bloggsak da. Du? Så jeg håper jeg har ute når du legger ut denne sendingen, så skal den være klar. Mm. Så nesten ferdig med den. Men der har jeg samlet en del forskning på mikrobiom hos long-covid-pasienter, og covid-19-syke. Mm. Og hørt en del på forskere som diskuterer dette her, for det er flere og flere som ser, registrerer at det er long-covid-pasientene de får. De felles for de alle, det er så å si at alle har en ubalanse i tarmfloraen sin, at de har problemer med magen. Mm. Og hva er behandlingen da? Da bør en prøve å behandle mikrobiomet, altså rett opp igjen den ubalansen, og få balanse igjen. For det de ser er at de bakteriene du trenger, som er gode, for å si det helt enkelt, som snille bakterier, det er der alt for lite hos disse pasientene. Mm. Og de bakteriene du ikke ønsker å ha så mye av, de er der overvekst av. For jeg tror det er veldig lett å få en ubalanse i dette her, fordi ifølge Tore så er det forskjellig vekstfart på disse. Mm. Mm. Så det er klart at hvis du driver og dreper disse hele tiden, så vil de som vokser fortere, de vil jo bli overtall. Det er ikke tvil om det. Mm. Nei, så det han snakker om, vet du, med fetal transplantasjon, eller du tar disse her tablettene. Han sa i begge ender, sant? Ja, i begge ender. Og så har du også det med jordsmonn. Noen etter mikrobiom, altså jordsmonn.
I enkelte kulturer så spiser de rett og slett sorpa, eller moll, som vi sier på Vestlandet. Jord. Spiser jord? Ja, for å rette opp ubalanse i tarmen da. Men det må være bra jord. Ja, og de tygger stein liksom, sant, for å få tilføre gode bakterier i tarmen da. Men da må det jo være usprøyta jord da. Ja, og finnes men, det der? Ja, ja, ja. Og, men ikke her men, i nærheten. Når du, så ser jeg meg i Andelsgård i går og høste da, eller sanke, sant, en gang i uka nå, og det er jo bare helt fantastisk. Ja. Og da er det lurt å la det være litt grann av jord igjen på røttene, og det gjør ingenting om du får litt ekstra, for det er ren jord etter da, sant? Ja. Ja, det er litt kult da. Men, nei, så det synes jeg er kjempespennende. Kan ikke du ta og sende meg litt sånn jorda? Det er jo fantastiske grønnsaker. Vet du hva? Fordi jeg tror ikke jeg vet om noe sted her i nærheten hvor det er noe sånn økologisk jord som heter. Jeg har gjort til deg, skal du spise litt jord? Skulle tatt meg i dag. Nei, det så disse, jeg har jo tomme te da. Ja, jeg går og plukker urter ut forbi der jeg bor da. På Sandvei bor med en strand der, bor veldig nydelig te. Så du må komme på besøk en gang. Åh, det er langt. Ja. Langt ved flytur. Jeg reiste hjemme fra klokka 2 i dag. Jeg hadde kjempegod tid. Og så er jeg her nå. Men flyr du rett i Karmøy? Ja. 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 Og så henter jeg på flyplassen. Det tar bare en halv time å kjøre. Ja, så du bor ikke langt unna? Nei, nei. Nei. Bort så langt unna. Så lenge vi slipper masker på fly, så er det greit å reise. Ja. Nei, men da når jeg plukker det, så tar ikke jeg å vaske disse her. Jeg bare tørker de, og så lager te av de. Og sånn. Ja. Og da får du litt sånn gode saker da. Det er bra. Det er skikkelig spennende. Bør man bare spise økologisk? Så lenge jeg finner økologisk, så velger jeg det. Og hvis ikke, så velger jeg norske. Norske? Norske produkter. Og så bestiller jeg bor jo så landlig, vet du. Jeg får jo hjortekjøtt av en jeger borte i svingen, sant? Og fyller frysen med det. Og en halve hjort, for eksempel. Eller en hele blir det av og til. Men nå er guttene flyttet den sist ut, og da blir det mindre kjøtt. For det vilt inneholder... Alt det du trenger, det kjøttet inneholder. Ja, det har jo spist. Det er jo noen plasser der er litt forurensning og sånt, og så sier de du skal være litt forsiktig med enkelte metaller og sånt, men normalt sett så er det veldig sunt kjøtt da. Mm. Ja, de spiser jo kun mat i naturen. Og så har jeg en nabo som har sauer oppe i marka, spelsau, som ikke gir dem noe form for sojafôr, og så får jeg en sau av han, bestiller da. Fordi det kan man kjøpe som vanlig i butikken her. Hvis du kjøper lam, da får du, ikke sant, de går ut mye. Så jeg anbefaler ofte lam da, lammarbeid. Og så er jeg veldig opptatt av det å bruke hele dyr og koke kraft. For når de har disse her ubalansene i tarmen, så er kraft veldig bra, for da har de mye sår. Og i kraft så er det mye sår i tarmveggen. Mm. Mm. Og da, hvis du da drikker kraft eller spiser suppa, jeg anbefaler ofte at folk går på en suppekur. 3 dager minst, for de cellene i tarmen vår, de trenger ca. 3 døgn til å fornye seg. Hvis du gir den tarmen din fred i 3 dager, så klarer den å lappe sammen det som holder, at det som plaster dette kraften, den kraften da, sant? Og så kan du begynne å bygge opp tarmen igjen. Så vet du, jeg har en drøm nå, når jeg skriver denne saken, så tenker jeg, jeg har sendt e-post til en del forskere i Norge som har forsket på det med tarmflora, ser at de jo med luftveiskomplikasjoner og i forhold til covid-19 og sånn, de er relatert til tarmene. De ser at det er en kombinasjon der, da. Men de har ikke forsket nok på det, så de ser antydning da, og dette må vi se mer på. Både på Rikshospitalet her og på Haukeland sykehus i Bergen. Så jeg har tenkt å ringe en fyr da, nå. For jeg kunne veldig gjerne tenkt meg. Var helt klart? På Riksen her. Mm. For her er de enda mer sånn, direkte på det med tarm da. Mm. Men jeg kunne veldig gjerne tenkt meg å fylle opp noen long covid-pasienter som egentlig er ME. Altså før kalt meg for ME, sant? Det er jo, jeg tror det er mye det samme. Utmattelse, sant? Og, ja, for det er det jeg går på. Mm. Men jeg hatt kontroll på de, eventuelt på en leirplass, eller hjemme hos meg selv, og så gitt de den maten, som jeg vet er veldig bra for en tarm, for å restituere tarmen da, og prøve å få tilbake balansen, og enkelte tilskudd, og så lærer de å lage den maten de bør spise den første tiden fremover. Men du, vet du hva, jeg har hatt vondt i magen siden, jeg vet ikke hva det er, halvt års tid. Ja, han som jeg hadde besøk av i dag hadde også det. Han har hatt i mange år. Du har talt oss tida.
halvt års tid, og det begynner å plage meg så veldig. Det ligger og murrer hele tiden. Ja. Så jeg vet jo ikke hva det er. Nei, nei, nei. Kan det være et tarmopplegg? Du får komme på besøk. Jeg tenkte hvis det er noen som har lyst til det. Hva er denne tredagers greia du nei, prater om? Nei, da koker jeg kraft på høna og lam. Og, men det er bare økologiske dyr, ikke sant? Ja, og så har jeg kanskje litt sånn grønnsaker i jo. Men hva betyr koke kraft? Nei, du har jeg noen høner, for eksempel når du har noen høner i en gryte. Ja, akkurat, sant? Dette visste alle før. Høne i en gryte, jeg vet ikke. Ja, du kjøper en hel høna, for eksempel. Ja. Og det kan du få tak i økologisk på Coop. Priks, eller om du bare kjøper vanlige høner. Det er bedre å kjøpe høner uansett da, om det er økologisk. En hel sånn høne, hva skal jeg gjøre med den da? Nei, så bare åpner du pakken, skyller den, har den i gryta, og så har du vatten til det dekker. Ja, men du må jo åpne opp den. Ja. Jeg må jo skjære det dyret. Nei, nei, du trenger ikke det. Du bare hele høner opp i gryta. Ok, ja, det er veldig, det høres lett ut. Ja, det er kjempelett. Ja. Og så det lærer guttene mine noe å gjøre. Ja. Og det er billig mat også, sant? Ja. Og så disse hønene har jo veldig godt kjøtt da. Nei, så på Coop Prikset så har de sånn økologisk. Ja, så har de frossehøner. Ja. Ja. Mm. Mm. Og så bare fyller du dekker du, så kan du gjerne ha en løk i en gulrot, men du må ikke. Nei. Litt selleri eller noen sånne der halvdvarsne grønnsaker som ikke er helt sånn crispy. Ja. Og jeg tar ofte og samler på skrell, jeg gitter løk og skrell av kohlrabi og godt og sånn. Mm. Så har jeg det på toppen, salt og pepper. Ja. Og så koker jeg det opp, og så lager jeg det trekker, altså småkoker, i rundt 10 minutter, så blir det gjennomvarmt. Og så har jeg en sånn, jeg har en sånn påse som jeg har det oppi, så det holder varmen i mange timer. Men det som er greit, det har det i ovnen på 80 grader. 80-85 grader. Så du skal bare først koke den litt, og så skal den inn i ovnen? Ja, og så la den stå på 85 grader natt og over, så er den ferdig til frokost. Og så siler du det. Og så? Og så bare drikker du det. Nei, vent litt da. Ja. I ovnen, da må du stå i en sånn... Vi bare har gryta rett i ovnen med lopper. Gryta rett i ovnen? Ja. Du bare har gryta rett i ovnen. Du trenger ikke varme det opp en gang. Du kan bare gryta rett i ovnen og varme det opp der. Ja. Full med vann? Full med vann, ja. Så det dekker. Mm-hmm. Stor gryte, ikke sant? Ja, så jeg har ofte 3 høner på en gang. Så, det er alt for stor gryte, vel? Ja, jeg har... Ja, jeg vet ikke, jeg har laget litt mye. Jeg har jo 3 ungdommer, sant? Ja. Ja, men nå... og det vannet ut, der, hvis du bare... Jeg skal spise den høna og bare krafta. Ja, du kan spise høna også. For det ser at kroppen, tarmen, tåler mer proteiner, for det ligner på vårt eget vev, så det er ikke så tungt fordøyeligt. Men det mange som har ubalans i kroppen har problemer med, det er fibere, sant? Det er fiber, for de mangler de bakteriene som skal bryte ned fiberet. Så en sånn høne holder den til meg i 3 dager? Det må nesten gjøre den, kanskje? Ja, i hvert fall jeg vet ikke hvor mye. Men når han er på 21 hjemme, han spiser jo så mye at det er en høne. Det holder så vidt en dag til han da. Ah, ja. Men hvis du skal drikke alt det vannet også? Ja, du kan drikke så mye du vil. Og så får du litt salter i deg også. Og da får du også... Hvorfor er det salter i det her? Nei, du har litt salt oppi, sant? Så du, kroppen trenger salt. Og om du faster med vann, så må du ha litt salt. Ok. Mm, mm. Det er viktig. Mm. Men det er ofte lettere å gjøre det når du gjør det med kraft, og så får du da disse her gode proteinene til å bygge opp tarmveggen igjen. Så litt grann gulrot, litt grann selleri, litt grann... Ja, det kan du ha i. Eller løk, hva du sa? Hvis du koker det, så blir det... Så løses jo, så er ikke fibrene, sant? Så ufordøyd. Altså, det ikke, koke det først, og så setter det sammen den kyllingen. Ja, du kan lage supper av det. Men det beste er faktisk å bare... sila av grønnsakene de første dagene, bare drikke den rene, klare kraften, og spise kjøtt eventuelt. Ok. Mm-hmm. Og så kan du ha urter i. Og fett. Det, nå blir det veldig vanskelig for meg. Ja. Fett og urter. Hvis du koker den, så har du i litt smør. Eller, smør, meirismør. Meirismør, eller kokosolje, eller olivenolje. Ja. Kokosolje har jeg begynt å bruke. Ja, for det er egentlig best da. For smør kan jeg nok være litt forsiktig med, for det er melkesukker. Okay. Det klarner smør, men det blir for komplisert for deg. Ja, det gjør det sånn. Så det får være trinn 2 i leksjon 2. Det. Så 3 dager med den der? Det, ja. Det, da vil du kjenne at det skjer noe med kroppen din. Ja. Mm. Det er veldig mange som merker det da, som opplever at det er godt. Og så kan du begynne å bygge opp da. Så eter du mer grønnsaker over jorda, for det er litt lettere. Og så går du over til de røttene etter hvert, og så blir det mer og mer fiber, og prøver å bygge opp denne floraen da.
Ja. Og hvis du tar noen av de bæsjetablettene i tillegg, jeg har fått så sånne, jeg har fått sånne kapsler av Tore. Har du det, så kan du ta det kombinert med den. Men det er jo liksom, det er jo døde, det er jo ikke bakterier, det er det som bakteriene har lagd. Dette er ikke de frosne som han prater om. Nei. Ikke sant, som de er i gang med å lave nå. Han begynner å lage sånne rør og sånne frosne kapsler med levende bakterier for å forandre på bakteriefloraen med å plante bakterier på en måte. Men dette er mer det avfallet som bakteriene har produsert. Da. Ja. Mm. Spennende. Mm. Nei, det er jo veldig nytt felt. Da. Så de er jo forsiktige og ikke overdriver. Sånn som han nå sier, de anbefaler for eksempel ikke Viola til små barn, for da får de alt for mye av kun to typer bakterier. Ikke sant? Og vi vet jo ikke hva det gjør med genomet vårt eller genet vårt og sånt. Så, det, jeg skal ikke, så jeg tenker maten er trygt. Mm. Så det med fermentere kål og sånn, har du hatt om det, eller? Nei, men det er noe... Er ja, og det er da etter hvert... Altså det, vi sier, er det digg? Nei. Det er kjempedigg. Han fikk litt han der tøffingen som var hos meg i dag, og han sa, åh, dette var godt. Det er sånn, litt sånn masse smak i det. Ok, få høre hvordan man gjør det. Bare si det sånn kjapt. Ja, da skal jeg si det kjapt. Du hakker kål. Ja. Det er veldig greit å bruke kål. Fin hakkekål. Kålhode. Et kålhove. Du kan nok ta kinakål, for det er mye væske av den. Ja. Og så har du det i bolle. Mm. Du kan finsnitte med sånn mandolin, har du hørt om det? En sånn snitte, så det er en, ja, men du er så sterk at du klarer fint klarer. Ja, lager minst mulig. Ja, finkutt av det. Ja. Og i begynnelsen trenger du ikke ha noe mer enn litt ingefær og litt salt i. Ja. Men du kan, jeg bruker jo, har jo oppi alt mulig, chili, hvitløk kan du ha. Jeg går og sankurt. Men hvorfor må du ha ingefær? Nei, det er litt godt da. Ja, det er godt. Men da får du litt sånn smak, men du trenger ikke det heller. Nei. Men jeg plukker, jeg har skvallerkål, brennesle, granskudd, masse sånne som jeg finner i naturen, og det er veldig spennende. Du må jo skrive opp dette her, hvis det blir så komplisert. Ja, men jeg har det på nettsiden. Ja. Men uansett, da, du kan bare ha kål og eple, også for det er søtt. Ja. Ja. Så får du litt sånn sødme, han er litt lett å like, det er sånn barnevennlig versjon. Og så kommer vi med en stor kjele igjen, eller? Nei. Og så har du bare det i bollet, så har du salt på, og så lar du bare blande litt, så står det i 10 minutter, så begynner salt å trekke ut væske. Du har jo kjemi, sånn. Ja. Og så begynner du å kna det. Ja. Og så når du har knadet, du begynner å dryppe litt av kålen, så er han klar til å legge oss på et sånt glass, Norges glass, glass med lokk. Når den begynner å renne. Ja. Ja. Og så stapper du dette her opp i det glasset med væske. Det er viktig å få den væske med, for det er det som er, det skal gjøre i den. Men den knaringen, det er bare for å sjekke om den begynner å... Ja, det er for å få ut væske da. Så knør du. Ja, ok. Mm. Og så tar du alt dette oppi, så skal du presse ned kålen sånn at alt ligger under væske. Alt skal dekke seg væske, for dette skal være en annen... Er det så mye væske som blir av det der? Ja, det kommer ganske mye væske ut av. Ja. Ja. Og så er det en sånn anaerob prosess, der bakterien bruker ikke oksygen sant, når det gjærer. Altså, riktig, så det må være lukk på, det er derfor det er som Norges glass. Mm. Men det skal sive ut, for de produserer karbondioksid, så det må være luft. At de får luft ut da. Så når det fermenterer, så har jeg ikke strikk i, men når det er ferdig, så tar jeg strikken på. Nå skjønner jeg ikke. Strikken? Ja, strikken på glasset. Du har ofte i sånne glasser har du strikk for å gjøre det helt tett. Ja. Mm. Men du kan bare bruke et vanlig syltetøyglass i begynnelsen. Alt går. Mm. Ja, men ikke ha lukk ordentlig på? Nei. For karbondioksiden må ut, ellers så kan det eksplodere, rett og slett. Ikke sant? Og hvor lenge pleier dette å stå? Jeg pleier å stå i 5-8 dager. Det kommer an på hvor varmt det er, sant? Og, ja. Men det står i romtemperatur? Ja. Mm. Og så må du passe på å gå og kikke på det, for det er liksom et lite husdyr, sant? Ja. Masse husdyr. Ja. Så de melkesyrebakteriene produserer gode bakterier som heter probiotika. Nå er jeg ikke med, for det var ikke noe melkesyre i den kålen. Jo, i kålen er det masse melkesyrebakterier. I skallet på alle grønnsaker så er det masse melkesyrebakterier. Ja. Og det er de som står for denne prosessen da. Ja. Ja. Det er jo naturens medisin, veldig billig. Sånn. Mm. Ja, for kål er billig. Kål er billig. Ja. Det kan de kaste etter deg av og til. Mm. Så kjempe, ja, det er god, det er bra saker. Så hakk opp denne kålen, helle på litt salt. Ja, begynne å kna.
begynner å kna, og så når du begynner å komme en del væske her, stapper opp i et Norgesglass, ikke lukke helt igjen, men nesten, og så 58 dager, da får vi fermentert greier. Du må ikke ha det helt opp, det må være liksom litt luft. Litt luftøverst. Ja. Mm. For det stiger litt når det gjør, og så må du gå og passe på at det ikke blir myggel på toppen, og hvis du ser antydning, kan du skifte. På toppen har jeg ofte et kålblad for å dekke det til. Ja, for det kan bli mygg. Så det ikke blir mygg. Er det mygg litt farlig i så fall? Ja, hvis det blir grått, men det er noe som heter kamgjær, og det er hvitt, skum, det er ikke farlig. Mange som tror igjen at det. Men hvis det kommer noe mygg, det er bare å ta bort, ja. Det er ikke så farlig. Jeg skifter bare, hvis jeg ser antydning, så tar jeg bare det lokket av, og så skifter jeg, ofte så skifter jeg etter to dager uansett. Skifter, skifter. Sånne blad, kålblad på toppen. Du har ikke vanlig lokk, du liker bare kålblad oppa? Jo, kålblad under lokket. Under lokket? Bare for å holde alt under vann da, under væsken. Ok. For å trykke det ned under væsken og se der. Noen som har spesialutstyr med sånn fermenteringssteiner og bla bla bla. Men jeg synes det er litt ok å gjøre det helt enkelt, sånn at alle kan gjøre det uten at de må bestille noe nytt da. Ja. Ja. Så det er litt gøy. Ok. Så jeg har masse sånne kurser også da. Jeg holder både online og jeg begynte mer med online kurser under pandemien. Men før det så hadde jeg mye, veldig, veldig mange fermenteringskurs, spesielt på Vestlandet. Mm. Veldig kjekt da. Så du er fermenteringsekspert, eller? Ja. yeah. Ja, ekspert. Men, hva er det det er bra for? Vannkefir også. Sånn, jeg tåler dårlig melk, så derfor lager jeg noe som heter vannkefir. Og det er ikke kefirmelk, men kefir på vann. For kefir, det var noen rare greier. Når jeg begynte å google det, hva det var for noe, så var det en gammel bakteriekultur som man var spart på i lang, lang tid som du så det er det samme hele tiden, det er den samme bakteriekulturen som de driver og dyrker. Mm. Og før i tiden så drakk vi nesten bare kefir, eller surmelk. Kefir er bra, eller? Ja, det er bra. Det er fermentert. Det er fermentert? Naturlige bakterier, sånn. Ja. Og det var når vi begynte å drikke fersk, homogenisert kald melk, vi begynte å bli litt sånn syke. Ja. Så han, jeg vet ikke om det var Tore Midtvedt som sa det, eller om det var en annen, jeg tror det var en annen, så sa du gir ikke en hest melk før et veddeløp. Før et løp. Det er ikke bra for tarmene. Det er ikke bra for tarmene? Nei, det er, det er tungt. Tungt fordøyeligt, og så slimdannende. Men den melken som kommer rett fra kuen, det er jo jeg vokst opp på da. Ja. Derfor tror jeg at jeg har problemer med å fordøye melk fra butikken som voksen da. Riktig. Hvis jeg drikker melk og sånn, så får jeg mer allergi. Da blir jeg tett og slimete. Så det er jo noen som sliter med det, men jeg tror jo mer vi bearbeider maten. Men du, to ting har jeg lært nå da. Fermentere og den der høna. Ikke veldig vanskelig, de to. Jeg skal klare å prøve å få til det. Det er kjempelett å bare begynne med, sant? Begynne med en ting om gangen. Ja, det blir høna da. Men jeg tenker som så at... fermentering er så bra for igjen? Det er for mikrobiomer, altså for magen. Ja. Og jeg ser, der er jo forskere, mange som forsker på dette her nå. Flere. Og det var noen, jeg lurer på om de er fra England eller Amerika, jeg husker ikke helt, men det er det samme. Og de har studert tre forskjellige grupper. De studerte de som ikke spiste så mye grønnsaker, hvordan tarmfloraen var der, og sammenlignet med de som spiser mye grønnsaker, som de kaller prebiotisk mat, for det er mat for bakteriene som vi skal ha i tarmen hele veien, som er der, som bor der. Mm. Så har de probiotisk mat, det er bakterier som vi må tilføre. For de er ikke i tarmen forever, de liksom forsvinner etter noen uker. Okay. Så nytter ikke å være veldig flink og spise denne kålen i måneden og tenke, nå har jeg gjort jobben for resten av året. Nei, du må ta det hjem, liksom. Og så fant de ut at de som ikke hadde noe særlig med grønt i kostholdet, de hadde veldig fattige tarmflora, så de hadde veldig lite diversitet, altså det var få arter, sant? Det var skrint, det var tørke. Du, jeg spiser nesten ikke grønnsaker ennå. Ja, fordi du har problemer med det? Nei, det var jo fordi jeg har jo hatt sånne kostholdseksperter her som sier at nei, det var bare kjøtt. Det er en greie der, ja. Ja, så jeg tenkte hele tiden, er det... Men du må tenke på mikrobiomer, altså. Fordi jeg har jo aldri... Dette er jo kanskje for folk som vil slanke seg og sånne ting, men ikke sant, jeg blir jo ikke tjukk, så det er ikke derfor jeg vil bare prøve å gjøre noe som forbedrer meg litt. Nei, men sånn som han yngste, men han vil ha sixpack til han skal ned... Men jeg har det, Ja, ja, men han også har jo egentlig mer enn bra nok da, men han skal liksom være... Nei, han skal være... Så da går han på sånne der keto-greier for å få... Men så skal han ta grønnsaker nå, han lovte meg det i helga. Ja.
Nei, vi må jo tenke på disse bakteriene våre, for de trenger mat deg da. Hvis ikke, så kan vi jo bli skrullete. Men, nei, men ser det folk som sier de er gode. Grønnsaker, skal de kokes eller? Nei, det rå er kjempebra. Både rå og kokte. Jeg tenker altså, vi må ha variert kost, men jeg veldig kritisk til industriprodusert mat, ultraprosessert mat, med masse tilsetningsstoffer. Det det Nordfjord. Det problemet. Nordfjord. Ja, det alt sånn. Ja. Alt som midten i butikken, sant? Ja. Altså 90% i hvert fall av det som selges butikkene bare skit. For jeg har jo driver å lage mat selv og sånn. Jeg tar bare kjøtt, men nå spiser jeg jo bare cottage cheese og litt ost og sånn ved siden av. Ja, ja, ja. Og creme fraiche og sånn. Ja. Men grønnsaker må med, altså. Ja, det mitt råd i hvert fall. Men de så jo det at det blir... For en liten periode det greit, men hvis du gjør det over lengre tid, da er de også har problemer med tarmen, så unngår de den maten de ikke tåler. Men da sulter du ut de få bakteriene som skader i seg igjen. Så de ser jo på Low Food Map, viser jo forskning at de som går på den dieten har en fattigere tarmflora, eller mindre rik altså. Den er ikke så rik på ulike bakteriekulturer som de som spiser variert. Sånn. Du vet, jeg brukte et halvt år hvor jeg ikke spiste noe annet enn bare kjøtt og cottage cheese og den stilen der. Og det var når jeg begynte å hvis jeg ikke kan tenke etter, så tror jeg faktisk det var når jeg begynte å spise vanlig at jeg begynte å få litt vondt i magen. Altså. Du hadde ikke verktøy da til å takle denne maten, sånn. Det det jeg må være litt opps på. Du må bygge opp den bakteriefloraen du igjen. Men hjelp. Den kan komme opp, hvis du har hatt den, så kan den fort komme tilbake igjen. Ja. Ja. Og det kan godt være, jeg har respekt for de som har alvorlig sykdom, men jeg ser på enkelte autister, de tåler ikke annet, det er bare kjøtt. Nei. Da kan de faktisk være helt fine i hovedet. Og med en gang de begynner å ete fiber og sånt, for de har en, så sier alle, vi får jo av og til reaksjonene vi sier det, men jeg bare refererer forskning. Altså veldig høye prosent av autister har dysbiose i tarmen, altså ubalanse i tarmen. Og derfor har de problemer med enkelte matvarer, og mange viser da bedring når de fjerner melk, for eksempel, eller korn. Ja. Og noen som er veldig alvorlige, sier de da, ja. At noen som da bare etter kjøtt blir bedre, men noen som så kanskje har kroniske sykdommer, diabetes altså, og litt andre ting, de blir jo friskere. Ja, det er så karnivåret, ikke da? Ja, de føler seg mye bedre når de går på det. Så det men det er jo ikke det som er det beste, tenker jeg. Altså, så han sier vikingene, ja, de spiste sopp, de. Og det er masse fiber i sopp. Man går ikke og plukker steinsopp. Det er masse bra fiber i sopp. Veldig bra mat for mikrobiomet. Og så er det mye D-vitamin i det. Og de spiste jo urter. Så de spiste jo, de fikk jo fiber i seg, det er jo, selv om de åt mye kjøtt da. Ok. Men de ser i Afrika, sant, hvor de eter veldig mye røtter og sånt. De eter mye geit. Eter mye? Geit, sånn som Masai-indianer i Tanzania, der jeg har bodd. Ja. Sant? De er jo veldig, veldig friske, og de har utrolig... Du sa rødt. Kjøtt. Ja, fordi de spiser kjøtt, men de spiser røtter. Og røtter, ja. Fordi de Masai-ene, når jeg tenker på de, så tenker jeg at det er veldig mye sånn de maler seg med noe rødt, eller de har noe rødt i hår, eller det er de høye hoppende... Kufolka der, eller er det det? Men de sier de har en fantastisk flora. Men de spiser bare kjøtt og drikker melk? Nei, de spiser kjøtt og drikker melk, men de spiser også masse røtter. Ja. Kassava. Ja. Og sånn som på Madagaskar, så nå setter babab tre, og sitter de. Sånn svære, tjukke, med, det ser ut som røtten de vokser opp ned. Da. Nei. Og de har noen frukter, og det er jo veldig rik på dette proteinet, på gode proteiner da. Eller det er fiber, mener jeg, sant? Så, som er veldig godt for tarmen da. Ja. Så det bruker de som kosttilskudd i USA og i Norge i enkelte miljøer da. Babab, ok. Ja. Neida, så det er viktig med fiber. Kosthold er et svært område da. Ja. Hæ? Ja, det er veldig stort. Og jeg synes det er veldig spennende forskningen som er på mikrobiom og tarmflora nå. Og jeg, vet du hva jeg sier? Ja. Jeg mener de må jo forske på tarm, eller de må sammenligne tarmfloraen til de vaksinerte og uvaksinerte. Og så må de, før de innfører vaksiner, så må de se hvordan er tarmfloraen før og etter vaksinering. Tror du den påvirker tarmfloraen? Ja, det skal jo påvirke immunforsvaret vårt.
Og 70-80% av immunforsvaret er i tarmveggen, i tarmen. Mm. Så det er, jeg tenker det er jo logisk at både medisiner for og vaksiner. For å påvirke immunforsvaret, så ja, må de ned og påvirke tarmfloraen. Det påvirker jo tarmfloraen også, for i tarmfloraen blir det denne antistoffer, sant? Så når ja. Vi injiserer dette, når vi injiserer noe, så går det jo forbi det første linjeforsvaret, ja, som vi kaller, sant? Som er i tarmen og i luftveier og sånt. Og i disse slimhinnene blir det, og innenforbi cellene, blir det jo, er det jo en massiv reaksjon da. Immunforsvaret i verksettet. Og jeg tror jeg har kjent det stoffer, for det var den, det forsvaret som tok coviden for meg, altså koronaviruset, hos meg. Sånn? Hvis jeg, for jeg tok en sånn test, jeg har ikke noen antistoffer. Så kanskje jeg og mange andre har hatt viruset, men vi har ikke så hatt... Så du var syk og så tok du et sånt test? Etterpå har jeg tatt en sånn antistofftest, men den var hva betyr, ikke... Hva er det en sånn... Nei, du ser det om du har antistoffer i blod. Er det du nå gjør hos legen, eller? Ja, du kan sikkert gjøre det hos legen. Ja. Det var jeg kjenner da, som hadde. Bare gjorde det for løye. Åja. Men jeg hadde ikke noe antistoffer. Men da er det sånn PCR-test? Nei. Det er mer som du tar bare litt blod fra fingeren og så... Ja, sånn ja. Ja. Mm. Men kroppen liker jo egentlig ikke å produsere antistoffer, for det er en betennelsesreaksjon. Kroppen vil jo helst bruke førstelinjeforsvaret. Ja. Det er i tarmen og i lungene, sant? Så de prøver å unngå antistoff. Det er liksom det siste. Det er det siste, så når du liksom vaksinerer, så går det motsatt vei. Du begynner liksom mann til mann å bokse, liksom, i plassen for å tenke på borger rundt slottet ditt, sant? Takk skal de bare åpne dørene til borger, la du komme helt inn til det innerste rommet. Rett inn på kjøkken, liksom. Så tar du kampen der i plassen for å ta den ut forbi. Og hva gjør det med, da får jo ikke det ytterste forsvaret vårt, det får jo ikke trening. Forsvaret, så, altså, sant? Det forsvaret som ligger i tarmen vår, får jo ikke erfaringer. Og så er det noen, veldig mange diskusjoner nå, blant en del forskere, som er kjempespennende fulle med. For nå sier de, er det derfor at det kanskje noen blir syke for autoimmunsykdommer, for det at det, første linjeforsvaret blir forvirret? At det skjer noe rett og slett med det, når vi produserer så mye antistoffer? Det er i hvert fall flere, er det flere og flere som blir syke og får mye rare nye sykdommer, ja, som ME og autisme. Og så, ikke sant? Det, var det sånn før? Og glutenallergi og sånt? Jeg har ikke hørt om det for 20 år siden. Nei, altså. Nei. Det var jo ingen, når jeg gikk i videregående, det var ingen som hørte om noen som hadde ME eller kyssesyke eller ikke hadde energi. Gluten? Glutenallergi? Jeg har aldri hørt Nei, om det før. Nei, det var jo ikke noe da. Men Nei. Nå, når du ser ungdommer nå, ja. Altså jeg ser bare på gutter, jeg har jo sønner der, sant? Og så ja. Kompisene, og det er så mange av deres kjærester som har ME, som også er vaksineskade etter HPV-vaksinen da. For den var jeg veldig inne i før koronaen kom, og derfor var jeg våken i forhold til koronavaksinen. HPV, den der livmorhalskreft, så de kommer på skolen og stikker alle, og de vet ikke hva de gjør egentlig med dem på lang sikt. Få høre om det der. Ja. Peter Götze da, som var leder på Kårenes. Alle jentunger skulle ha den der. Ja, nå får guttene den også. Og det var veldig omdiskutert når den ble innført. Det var, for å motvirke hva? Livmorhalskreft. Det var det. Ja, det var i 2009. Ja. Og Norge var spesielt sånn, nå husker jeg litt om det, i Norge skulle vi ha masse av det, var det ikke? Ja, men så flinke vi, vet du. For vi var verre, vi var liksom, vi skulle være bedre enn alle andre. Ja, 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 så da, vet du. Nei, det er ikke noe å le av. Jeg blir rett og slett, skal ikke si det, høyt. Nei. På hva jeg blir når jeg bare tenker på det der. Så hvilke bivirkninger fikk jenter av det her? De får ødelagt hele ungdomstiden sin, rett og slett. Ja. De mister all energi. De klarer ikke å gå i trapp. De ligger i mørket. De har store smerter. Noen har jo sånn smertehelvete som bare er helt forferdelig. Må ha det mørkt. Klarer ikke å bevege seg. Også, de og det mener du kom av den? Ja, de hva heter den? HPV-vaksin. Ja. Men er det sånn at når du på en måte blir litt motstander av det, står frem at du da blir kontaktet av mange? Ja, ja, ja. Men bare der jeg bor, vet du, kjenner jeg jo mange, kun på Lille Karmøy. Åja. Bare mine sønners kjærester. Ja. Ja. Så er det jo. Og hvis det ikke, det er to som har vært alvorlige da.
Hun ene har fått den vaksinen. Og de vet at du kommer fra den vaksinen? Ja, ja, ja. Og de sier det også til meg, de legerne som har de, men når de søker om erstatning, så får de avslag. Ja. Og så har jeg hjulpet de og så formulert klager og sånn, så jeg har satt meg litt inn i det. Mm. Og hos hun ene da, han som var saksbehandler, eller sakkyndig, jobber jo for legemidlen, for den vaksinen selv. Ja. Så de sitter på begge sider av bordet. Så det er jo bare så korrupt som det går an å bli. Så han fikk meg fjernet det da. Men hun fikk ikke erstatning der, hun fikk mer sånn privat... Det er vanskelig å få erstatning for vaksiner, hva? Veldig, veldig vanskelig. For det her er, med den vaksineindustrien, så er det en ting som er litt spesielt, og det er at de legemiddelindustrien ikke blir... altså det er jo staten som tar, både kjøper inn vaksinen og tar erstatningsansvaret. Det er jo en gullgruve for legemiddelindustrien, ikke sant? Det er jo helt vilt. De har jo ingen konsekvenser for dem. Og så er det med som betaler skatten. Fordi det gjelder alle vaksiner, ikke sant? Ja, ja. Og det er skattebetaleren som betaler regningen. Ja. Ja, og nå blir det interessant da, når du ser hvor mange bivirkninger det er nå. Men i forhold til HPV også, og disse unge jentene, så kan du si, var det, kanskje var det noen, noen har jo tatt både svininfluensa, og HPV, så kan du se på rekkefølgen, hva skjedde i din historie. Og der ser jeg noen likhetstrekk da. Og så har jeg sømfart bivirkningsrapporten, og jeg har kommunisert mye med FHI. Og det som jeg ser, først så neurologiske bivirkninger, og så nummer to, så er det mage og tarm. Det er så mye som går på tarmen. Så hvorfor tar de ikke sjekke det da? For hvis tarmen fikser, så fikser resten seg selv, egentlig. Så det er så viktig å ha en god og frisk og sunn tarm. Og når du er syk, så, sannsynligvis så har du et eller annet som er galt i tarmen din, rett og slett. I ditt indre økosystem, det er jo hagen din da. Det er jo, vi er jo økosystem hele gjengen. Og det skrev jeg om i 2019. Det var en sånn hendelse som var sånn vendepunkt i mitt liv da. Og da skrev jeg en kronikk, for jeg har skrevet en del kronikker da. Alt jeg likte å skrive. Men du, hva er forskjell på kronikk og... Innlegg. Kronikk er lengre. Lengre? Ja, et lengre innlegg. Jeg har også hatt innlegg da, men jeg har hatt en del kronikker. Og da hadde jeg en i Stavanger Aftenblad, for det har jeg fått inn. Det er mye om kosthold og, sant, og litt sånn utfordrende politikere og litt sånn. Men da skrev jeg en sak om å ta vare på hagen, mikrohagen i magen, et eller annet sånt var titlen på den da. Og da sa jeg første... Jeg bygde den opp sånn at tidligere så hørte vi økologisk mat. Nei, det var bare tull. Det var ikke så farlig med sprøytemidler. Jo, så viste det seg vi hadde rett likevel. Den ble litt latterlig gjort da. For det har jo jeg opplevd også. Dumme du er. Økologisk har ikke noe å si. Sant? Og så var det det med tilsetningsstoffer. Det var jeg veldig på. Noen ganger var små. Og liksom sånn, åh, prøve. Og gi de det beste. Og, men vi så ropte høyt om det og var kritiske til det. Nei, det har ingenting å si. Det er ikke farlig. Ja. Så viser jeg, vi har jo hatt rett likevel. Og så nå, når det gjelder vaksiner, så er det mange nå som begynner å lure, er det så smart, og er vaksiner som sprøytemidler, nei, er vaksiner i kroppen som sprøytemidler på jorda? For jeg spurte Tore Midtvedt om det, og så sa han, ja, det kan du si, sa han. Og etter jeg hadde fått det svaret, så gikk jeg ut og skrev denne saken, og tenkte, nå våger jeg å si det, for det hadde jeg tenkt på lenge. Jeg tenker at medisiner og sprøytemidler er som sånn, ja, som sprøytemidler som forgifter oss da. Med alle de stoffene som er da, i det. Og da jeg bare stilte spørsmålet, og det ble så mye bråk. Å, herlig, så, spesielt Sveinund Steinsland. Det var liksom søppel, og han ringte redaktøren og skjelte han ut for dette. Og er det for en fyr? Hva er det for en fyr? Nei, en høyremann da, lokal i Haugesund. En er politiker? Ja, og skrøyte av det på Twitter og... Og det nytter ikke å lære en idiot et eller annet. Altså, det var så ufint. Og så tenker du, ja, men jeg sover jo så godt om natten, for jeg blir ikke, sant? For jeg har vært borte i det før, sant? Så derfor står jeg i sånne, jeg synes bare de er kjempe. Men orker du å ta diskusjonen på nett og sånne? Jeg prøvde jo, men så får du ikke inn mot innlegg, vet du. Nei. Og så skrev jeg et innlegg i Haugesunds Avis, etter de hadde intervjuet oss to. Så tenkte jeg, det der må han bli utfordret på. Men han går jo ikke på saken, han går bare på personen. Personangrep hele tiden, og jeg har hørt mange andre si at det nytter ikke å gå i debatt med han. Han er helt ufyselig, han bare angriper personen hele veien. Og det skjedde jo da. Og så ville jeg gi et svar, nei, og så hadde jeg et motinnlegg, fikk et innlegg inn der, og så kom det 6 motinnlegg. Og jeg fikk ikke mitt svaret. Nei. Men en nettmod bare tok de som kommenterte svaret mitt, som jeg hadde lagt ut på min egen blogg. Det tok de inn. Men ikke svaret som han kommenterte. Så det er helt sykt, altså.
Ja, så du blir jo veldig sensurert da etterpå. Sitte der, så har jeg ikke fått noen kronikker inn i de store avisene. Nei, det blir boykottet nå. Ja, ja, det er deilig det. Det er deilig? Ja, ja, det er kult. Ja, ja. Ja. Men det er bare dritig i det. Jeg synes bare det er så, det er så sykt. Så ja. Det er eksempelet der, og jeg har jo, jeg dokumenterer alt da. Og har på en måte lagt en sånn liste. Jeg sendte det til Tore, nei, han Trond Skaftesmo, han sa, det der er et sånn kroneksempel, så han ville gjerne hatt det med i boken da, men det kommer ikke med i denne omgang. Men det er liksom helt utroligt. Men du kommer Trond Skaftesmo fra nærheten av deg? Ja, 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 så han treffer jeg ofte. Åja. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Jeg har litt dårlig samvittighet for han der, for han sendte meg en annen bok som han ville at jeg skulle lese, men jeg klarer ikke å komme gjennom den. Men det har noe med noen kristendommen og greier å gjøre. Ok, ja. Han også kristen? Nei, jeg tror han sånn antroposof eller noe sånt. What? Ja. Hva betyr det? Nei, det vel sånn... Ja, hva betyr det? Du får google, jeg skal ikke si for det lenge siden, men det er noe mer at du tror på noe som er over deg, men gjerne ikke, altså, ikke akkurat kristen, men du tror gjerne at Jesus er født og sånn, men, eller har levd og alt det der, men... Men det er en egen sånn form altruisme, kanskje. Nei, nei nå begynner du å si vanskelige ord til meg, Margit. Nei, men han er ikke sånn lutheraner i hvert fall. Lutheraner? Nei. Er vi... Han er mer sånn steinerskole. Sånn, ja, han er fra steinerskolen. Men du, er jeg lutheraner? Hvis du er døpt, så kan du kalle deg for lutheraner. Ja, sånn for det var han det er han som lagde protestantismen, han lutherer igjen. Ja, han lutherer, ja. Ja. Ja, om verden går unna i dag, skal jeg plante et tre. Om verden går unna i morgen, skal jeg plante et tre i hagen i dag. Det var vel han som sa det. Ok. Det var litt kult da. Ja. Nei, men... Så det er jo... Det er derfor jeg mener at det er en tro da. Og han kaller det jo for legemiddels... Eller et sakrament på en måte. Vaksinen, Steinsland. Så da er det jo en tro. Hvem Steinsland? Han Sveinung, han politikeren da. Ja. Ja, han er jo farmasøyt da. Mm. Ja. Politikeren er farmasøyt, og han tror på vaksiner. Han tror på vaksiner. På vaksiner og kaller det for sakrament da. Og den covid-greia også var vel en slags tro, en slags religion. Ja, ja. Og det å tro på covid på den måten de gjorde her. De har et narrativ da, som er... Men det er jo ikke lett for folk å vete hva som er rett og hva som er fake og hva sannheten er i dette. Det er men sånne som jeg er jo litt spesielle, for jeg har jo satt meg inn i det, brukt tusenvis av timer i forhold til HPV-vaksin og har et nettverk. Sant? Så allerede med en gang så fikk jeg jo tilsendt en video hvor Norges fremste vaksineekspert og produsent, vaksine, han Birger Sørensen heter han vel. Ok. Ja, hvis jeg ikke husker feil, hvor han presenterer for næringslivet, har en presentasjon, for å få de til å investere i vaksineutviklingen i Norge, eller produksjonen i Norge, eller prøve å få en vaksine. Når var det? Det var helt i starten av pandemien. Mm. Og da sier han at det er 99% sikker på at dette her er et menneskeskapt virus. Sa han det? Ja, han sa det, og han henviste da, dette har vi fått fra forsvaret, sa han. Stemmer det der, han der, ja. Ja, og han hadde de jo en artikkel om i Aftenposten. Ja, det kom litt grann ut om det, ja, stemmer det. Men den fjernet de, da fikk men, de kjeft. Men vet du hva, jeg tror ikke at det der er noe menneskeskapt virus, jeg tror ikke på den Wuhan-lab-historien i det hele tatt, jeg tror det bare er med på å hause opp den farligheten. Jeg ser ikke at vi har hatt noen pandemi i den forstanden, jeg ser ikke. Det har i hvert fall ikke hatt den effekten som de da hadde ønsket det skulle være. Det har de ikke. Nei. Men det er ikke sikkert den kom fra Wuhan, og det kan godt være at den ble, noen mener det er en annen plass i verden, men at det blir forsket mye på virus som biologisk våpen, det er jo helt sikkert. Det. De driver i hvert fall og forsker på noen greier, det er helt sikkert. Men så sier jeg, jeg er ikke noe bastant, men jeg følger jo noen, og noen har hatt rett. Noen av de jeg følger da, ser jeg, har hatt rett hele veien i forhold til det de sier. Mm. Så noen stoler jeg mer på enn andre i forhold til enkelte kanaler. Vi var jo utsatt for en veldig rar episode her. Nå hadde jeg inn en på podcastet som pratet om naturrett. Okay? Og når vi så hva PST klarte å presse ut seg i februar,
Mm-hmm. Og si at de som ikke tror på at staten har makt og sånn, det var noe, det farligste de visste. Da skjønte jeg med en gang. Okay. Så de vet om den gruppa naturrettfolka da, som liksom. Ja. Og så hadde vi et seminar nede i Drammen i februar. Og da ble over halvparten veldig syke etterpå. Mm. Men det var ikke noe snør. Nei. Jeg ble ikke forkjølet. Nei. Så hva i all verden var det der? Mm. Fordi jeg skjønte at jeg begynte å bli syk, så jeg bare sa, ok, jeg drar hjem fra jobben og legger meg og kjøper inn noe ting her, så skjønner at dette her blir en kraftig greie. Men jeg ble aldri forkjølet, jeg fikk aldri noe snør, og jeg bare verka i hele, jeg har aldri vært sånn før. Nei. Så jeg føler jo mer at det var en slags forgiftning. Forgiftning. Ja, ja, ja. Det tok tre, altså jeg sov og sov og sov, og hadde vondt i hele kroppen på en måte som jeg, hvis jeg har hatt influensa med vondt i kroppen før, så har jeg aldri lagt merke til det, for jeg har bare vært helt tett i hele trynet og vondt og klarer ikke å hoste, fordi det kjennes som lungene revner og sånne ting. Det har vært min opplevelse med influensa. Men denne gangen så var det ikke noe snør, ikke noe luftveinsinfeksjon, men bare veldig vondt i kroppen og sove i 3-4 dager. Nei, det var rart. Det var veldig rart. Mm. Men hva det var, det er ikke peiling på. Men at så mange ble syke der nede, synes jeg var... Jeg vet ikke. Men du vet altså, du kan jo få magevirus. Ja da, sant? Ja da. Mm. Og så den ene gangen jeg tenker, kanskje hadde jeg det da, men jeg kom ikke på det liksom. At det kunne være det. Men da var jeg litt sånn svimmel, og så hadde jeg litt vondt i magen. Mhm. Så koblet jeg jo ikke det med korona, og så var jeg på besøk i Bergen hos deg da, kjæresten til sønnen min. Mm. Og så var jeg liksom, ja, var sånn skikkelig magknip og svimmel på natt og sånn, men dagen etterpå så følte jeg meg bedre, så jeg kjørte jo hjem, og da på søndag var jeg helt fin igjen. Mm. Men så var det hun som fikk korona, og hun kjente ingen andre som hadde korona. Så da måtte det jo være meg som hadde hatt korona, og så kom jeg på jobb, og så var det, men det hørte jeg etterpå, for hun visste ikke med en gang om det var det, men så visste jeg, hun tok tester, så var det det, men de testet noen. Ja, de testene, Margit. Og så var det på jobb da. Så jeg testet meg. Så var det på jobb da, så hadde du jo halve klassen der. Var du prøvd å viske til meg utenom mikrofonen? Ja, kanskje si det høyt. Men på jobb så hadde jo kollegaer det hatt det, og halvparten av elevene mine og sånn, så tenkte jeg, ja. Det var du. Det er jeg som lagt det skikkelig hekken, vet du. Nei, det er jo jeg som har vært min stekke på den jobben da, av alle, som ikke har vaksinert meg. Og du tørte å si hvor gammel du er også. Du ser veldig ung og frisk ut, selv om du har grått hår, Margit. Ja, så det hjelper med det der kosthold-greiene du driver med. Ja, da, det er ikke tvil. Du kjenner jo det hva du putter i deg da. Men ikke bare det, men jeg tenker det er viktig med ikke stresse. Jeg prøver å unngå stress, for jeg har sagt det før, for jeg har alltid vært sånn kamp. Jeg var litt sånn slitsomme der, sånn kjemper mot ditt og datt, og det er ikke bra å være alt for mye i kampmodus. Og det å drive for selv, fatte i hele Norge, holde på med kurs og sånt, det er jo litt sånn stress da. Ikke sant, ikke stress da. Så jeg har blitt mer og mer sånn, jeg går tur nesten hver dag, prøver å få tid til det alltid, og elsker å være ute i naturen, og kjenner det gir meg veldig mye god energi da. Og så tror jeg at det er veldig... helene, at vi får veldig mye gode ting fra skog og mark og sjø. Jeg bader hele året. Har jo strandrettene forbi. Ja. Det er litt... Jeg fikk sånn... hva er det heter når du får sånn skikkelig vondt i ryggen? Kink? Nei, den verste typen sånn... Heksuskudd? Nei, det var mye... Det er sånn der... Ischias? Nei, det er enda verre. Ja, det er det når du tar MR og så ser du hva det er. Ikke sant? Så det er det er sånn lekkasje i den der. Og så fikk jeg sånn svaret på dette her. Jeg klarte ikke å gå, klarte ikke å stå, klarte ikke å sitte. Ingenting, skjønner du? Så jeg dro ned der, og så fikk jeg tatt sånn MR. Og så fikk jeg analysert det svaret på nettet. Og de sa at du må ikke regne med å bli bra deg selv her, med to sånne svære høl i disse posene. Så, og du må bare gå på gress, og jeg så jo for meg en tilværelse. Jeg bare tenkte, hva er dette her? Skal det være sånn? Ja. Og så dro jeg ut og var ute på Gressholm. Nei, ikke på, men en av de øyene som er ute i Oslo for den her, som kan ha, som det går an å slå opp telt. Og så jeg var der ute i 3-4 uker, og sol hver dag. Bade hver dag. Helt frisk. Før de fikk innkalt meg igjen, så var jeg frisk. Ja, fantastisk.
Så jeg tror også det med sol og sjø og sånne ting, og være i aktivitet så mye du kunne, og jeg spiste ikke noe smertestillende eller noen ting, så jeg visste akkurat hvor mye jeg kunne røre meg uten at, så ble jeg bare bra. Mm-hmm. Og de sa, det går ikke an å bli bra det der. Jo, jeg er helt fin. Ja. Nei, vet du, det er helt utroligt. Det tror jeg går bra, altså. Og vi hadde, vi tok og testet blodet med en gang, før og etter vi hadde badet. Mm. Det var på vinteren. Mm. For det var, det er noe som heter BMA-matter, jeg vet ikke om det er sånn der, med sånn... For denne huden her er jo som en svamp. Ja, ja, ja. Nesa. Det suger jo rett inn. Ja. Og det, ja, jeg har sagt det her før også, men damer må tenke seg litt om før de smører inn kroppen med disse kremene. Ja, ja, ja. Det. Dette er ikke, ikke bra, ikke altså. Ikke bare damer. Nei, men menn som smører seg med kremer. Unge, unge gutter, de smører seg med all slags de gjør. Oh, ja. Men mine gutter bruker, hvis jeg kan, kan drive litt reklame, eller? Mm. Nei, nei. Jo, jo, selvfølgelig. Nei, men for jeg, i siden jeg fikk unger, så har jeg kun brukt et produkt, det er wasabi-a. Hun er i Voss, hun produserer masse urter, og hun bier, det bivoks, alt er ren natur. Ja. Og sånn som den der, hun har noe som heter kamillebalsam. Ja. Mormi bruker den på reumatisme, nei, psoriasisen sin, og hun klarer å holde den i sjakk, det er kun den salmen som hjelper, og de får han også på blå resept. Mm. Og på Haukeland sykehus, på brandavdeling, bruker de, der har de den ringblomstsalmen, som er veldig god mot brannsår. Mm. Mm. Så alt er ren natur, så det du... Du skal kunne spise nesten det du... Altså, du skal det. Det du vil smøre på huden. Og så tenker liksom små unger og sånn, alt det de har... De kremer små barn også, vet du? Ja, ja, ja. De smører min. Og det har jo noen skandaler der om hva unger har blitt... Fordi jeg ble jo klar over dette her, for jeg fikk testosteron fra legen, og da var det i sånn gel. Ja. Og jeg skulle bare smøre det på armen her, og så ble det tatt opp i kroppen. Jeg tenkte, ok, nå, da... Da suger det rett inn, så det at man bader i, tilbake til det med å bade i saltvann og sånn. Nei, så i begynnelsen av pandemien så lagde jeg en video med hun Renate da, som driver Renate Lunde, som produserer disse saltvannene. Jeg var oppe i Voss og så tok med, ja, det er jo så mye mikrobiom på huden. På ja, også, sånn, ikke sant? Som kommuniserer med tarmen, sant? Som kommuniserer med tarmen, ja. Ja, det har en sånn... Ja, for det er ikke, når jeg sa 4-3-4 kilo, så sa jeg egentlig ikke inni i bare tarmen, for det er jo hele huden overalt. Ja, jeg håper vårt også, det er jo, hjernen vår svømmer jo i en sånn mikrobiom det også. Er det? Ja, ja. Og når vi har lekk hjerne, det er Alzheimer, sånn, det er lekk hjerne. Ja. Så dette med bakterier er mye, mye viktigere enn det vi tror, ja. Hæ? Så vi tar mose og vasker henne med det, og må lære ungene vaske. Sånn? Så får vi gode bakterier som går inn i huden vår. Ja. Plassen for å sprite dem med gift, egentlig. Det nekta jeg. Det var en sånn dame som sto inn på legekontoret med denne spritflaska og mase. Jeg sa, jeg skal ikke ha det der. Nei, tåler ikke. Bare si det, tåler ikke. Ja, så går det bra. Jeg har vasket hendene. Han har vasket hendene. Nei, for noe mas med den der spritegreia. Nei, det er galt. Så hæ? Jeg har jo sett unger på skolen som har ødelagt hud og uffa meg og... For en rar greie vi var igjennom i de to årene der, hva? Nei, jeg håper alle kommer tilbake. Men det er merkelig at det er mulig. Det er bare nei, nå går det ikke verre. Nå kan det ikke bli verre. Samme med meg, ja. Jeg klarte ikke å holde kjeft, jeg. I fem minutter. Jeg bare, hva er det her? Så det var... Nei, det var sprøtt. Men jeg så jo en med munnbind på tog i dag, da. Jeg har også sett noen munnbind-greier litt, så det er noen som bryr med dette ennå, men... Jeg tror jeg skal begynne å se litt annerledes på de menneskene der nå enn å drive og... Nei, men det er synd på de, rett og slett. Det er mye frykt da. Jeg frykter, ikke sant? Mm. Men og, det er jo kunnskap du går på. Sant? Hva dette her er for noe. Og, ikke sant? Ja. Og det er ikke lett å finne kunnskap. Man må leite. Nei, man må leite. Og så er det Google som sensurerer masse. Sant? Så det er jo noe som blir... Du må vete hvor du skal finne informasjon. Mm. Og ha... Sånn som jeg har flere, mer enn noe å følge nå, og oppdatere meg på. Det er veldig mye som skjer. Mm. Men så jeg prøver også å tipse andre om disse nettsidene. Da, og, Ja, det er veldig mye. Jeg har bare gitt opp igjen, og det bare ligger og flyter på det. Du må ha pause, men det er veldig mye spennende, for akkurat når du begynner å grave, så bare blir det mer og mer og mer. Det er mer og mer å lære, og jeg bare føler at jeg vet alt for lite. Jeg må bare lese mer og mer og mer. Ja. Så det skal ikke være liksom, sånn om det er... Om det er et biologisk våpen, noen mener det. Noen mener det ikke virus engang, sant? Og kanskje er det noe midt imellom der. Kanskje, sant? Jeg vet ikke. Nei. Og kanskje være for bastante på noe. Men noe vet vi sikkert. Mm. Noe vet vi sikkert. Mm. Og hva vet vi sikkert, egentlig?
Og det er jette viktig å ha en god tarmflora. Det ja, det er helt riktig. Ja, det er damer med tarmen der, altså. Nei, men, damer med... Nei, men det, med tarmen. Mm. Nei, men fikse med tarmen, så fikses resten, altså. Det er, vet du hva, det er, jeg er helt overbevist om det, at det er veldig viktig, og de bør sjekke. Hvorfor sjekker de ikke mikrobiomer? Altså, hvorfor behandler de ikke folk med riktig kosthold? Så for meg så er det egentlig å kutte ut melka, kjøpe kefir, få den der fermenterte kålen oppi den der norgesklasse. Og så koke en høne av og til. Og koke en høne. Ja, skal du se hva som skjer. Ja, jeg skal fylle deg opp, jeg, hvis du er interessert. Så kan, jeg, så kan du... Men du må ville det selv, sant? Du, det som jeg mangler her i livet, det er... Og, hvis du ser ut i bakhagen her, så ser det jo ikke ut. Og foran der også. Og du vet, hvem som er opptatt av sånne ting, det er jo damer. Hage? Ja, nei, utseende. Hvordan man framstår utad. Så jeg spurte jo i fjor her, hvorfor skal jeg egentlig slå gresset bak der? Det var eneste svaret, det er på grunn av naboene dine. Mm-hmm. Jeg tenkte, ok, jeg bare... men hvis jeg har en dame som maser litt sånn, så hadde jeg fått gjort det. Men hvorfor skal du slå gresset da? Det er jo veldig bra for biene at de får litt blomster. Ja da. Ja, da. Sant, det er jo det. Ja, jeg er hvorfor skal man ha det sånn der strigler og sånn, sant? Nei, men jeg bor liksom i en sånn rekkehus her. Og det sånn, kan jo se litt kjabbig ut hvis det blir for galt. Ja, og så har jeg merket at jeg må egentlig ha en dame som maser på meg, men du må gjøre det, så tenkte jeg, ok, jeg kan gjøre det. Har du ikke dame som gjør det? Nei, ingen som maser på meg, så du kan godt få lov å mase litt på meg om disse tingene, eller følge meg opp, sånn som du sa da. Mase eller følge meg opp. Noen andre kan ta hagen, så kan jeg ta magen. Ja, ja. Jeg skal ta hagen i magen din, så kan andre ta hagen i huset. Ja. Ja, men det gjør jeg gjerne da. Ja, gjør det. Men som sagt, nå tenker jeg seriøst på, for nå flytter han yngst ut slutten av måneden, og så har jeg tenkt, hvis det er noen som har lyst til å være i uka hos meg, hvor de får full kostologi, de må betale litt for det, som sliter med eventuelt long covid, ME, eller har veldig dårlig tarm, så har jeg tenkt å innstille på å gjøre det. Det er det jeg egentlig vil jobbe med. Og det er jo litt interessant for deg å se om det, hvordan dette responderer med disse folka. Det er jo det, vet du. Ikke sant? Hvordan er det på lang sikt? Men når jeg da har igjen en samtale med en som er elendig i form, sant, har en dårlig hage. Mage, mener du? Mage? Hage i magen. Og så... bor du sammen med noen, liker du å lage mat da? Nei, kan ikke lage mat. Bor du sammen med noen som lager mat? Nei, bor alene. Ok, hvordan skal den personen lære å lage mat? Sånn. Og så blir det sånn at du tar piller på piller og finner ting andre ting. Men ting er en veldig vane, for vi er så veldig vane mennesker, så når du har gjort en ting i 3-4 dager, så blir det fort en vane da. Ja. Ikke sant? Og det, vet du hva halve kamer vi lager vannkefir? Lager vannkefir? Ja, de brygger sånn der vannkefir. Veldig mange i hvert fall. Sånn. Men det har ikke du forklart noe om. Ja, det er også å lage kefir av vann i stedet for melk, sant, hvis du ikke tar. Men det er jo, du har noen sånn korn da også, og så har du de i vann sammen med litt sukker, tørka frukt og sitron. Det må du ta en annen gang. Jeg har bare plass til to ting om gangen. Men det er veldig godt å drikke. Men det viser at når jeg har hatt noen kurs, og så går de på jobben, og så deler de sin erfaring, sant? Og ja, han gikk på antibiotikakurs, så tok han og drakk dette her, så ble han mye bedre i magen, sant? Og så sprer ryktet seg, så det er flere og flere som lager dette her, sant? Og det er mye bedre i forhold til sukkerinnhold, altså, for de eter opp sukker og produserer gode, men sant? Det, så det er jo veldig bra, gøy når det sprer seg sånn. Hør nå, Margit. Ja. Jeg har jo gått på en penicillinkur på grunn av at jeg hadde en operasjon i hånda, og da ble magen bedre. Men bare i 14 dager, 3 uker. Ja. Og nå begynner det å ligne på det han, Tore Midtvedt, egentlig begynte å prate om. At de kom til han for å hjelpe på magen, så fikk de antibiotika, så hjelpte det litt, så ble det bare verre etterpå. Ja, det Så da lurer jeg på om det har noe med tarmen å gjøre. Helt sikkert. Men det hjelper å få. Det går an å kartlegge og få hjelp til, det trenger ikke å si så mye om her nå, da, men det finnes metoder å undersøke hva du eventuelt har vekst av i tarmen og hva du mangler. For når, når vi sitter og prater her, for jeg har ikke trodd at det var tarmen i hele tatt, men nå begynner det å liksom demre litt, ok, først et sånn litt dårlig kosthold med det, bytte over, skjedde omtrent da. Jeg har helt klart trodd at det var noen andre greier, og så... De to antibiotikakurene som jeg har tatt, og så blir det bra i 2-3 uker, og så blir det det samme igjen. Og det er såpass plagsomt at jeg liksom går og tenker på det. Det forstyrrer 10-15% hele tiden.
Spesielt etter at jeg har spist. Så når jeg våkner om morgenen, så er det, merker jeg ingenting. For da har jeg ikke spist noe på lenge. Ja, men da skal jeg sende deg en video. Ok, ja. Så skal jeg sende deg noen korn også. Korn med det vannkifregreiene? Ja. Ja. Og så det med kraft er veldig bra, da. Ja. Men så kan jeg skal fylle det. Vi kan ta en liten reise sammen, sånn, da. Så kan du jo snakke om, hvis du klarer det, da. Du må jo ville det selv. Ja, klart jeg vil det. Dette vil jeg bli kvitt. Du skal få gratis veiledning av meg, så jeg får lov å komme her og prate om det jeg har på hjertet. Takk. Det er det beste med... Jeg hadde ikke lov til dette på forhånd. Det var ikke derfor jeg fikk lov å komme. Nei, det er det beste med at jeg har inn så mye forskjellige folk her, for dette, jeg blir på en måte venner med dem, og så... Nei, men det er veldig fine tider at du får nye venner hele veien nå. Ikke sant? Det er helt fantastisk. Ja, det er det. Og så er det mulige forskjellige venner også. Du, jeg hadde jo veldig liten sånn bekjennskapskrets før det her begynte. Med litt sånn... Venner med forskjellige plager. Rusplager. Ja. Ikke sant? Det er litt sånn slitsomt å ha bare sånne venner, fordi det blir litt begrenset. Og det er ikke så... De folk har blitt begrenset også. Ja. Begrenset for hva de interesserer seg for også. Når du har den rusgreia som driver og drar i deg hele tiden, så er det begrenset for andre ting du gidder å interessere deg for. Så for meg har det vært en utrolig fin tid. For meg som personlig. Og jeg kjenner det igjen hos mange andre også. Som, vi har jo en gruppe i Haugesund, ja. Må jeg fortelle meg en halvandre? Den må jeg bare... Jeg vet ikke hva klokka nå. Jeg ser klokka herfra. Den er 19.30. Ok, ja, da kan vi avslutte med det, kanskje. Ja, ok. Vi har jo sikkert snakket i 2 timer nå. Nei, du kom 17:30, og så... Jeg vet ikke hvor lenge vi snakket, Tina. 1.35. Ja, det ser du. Jabba. Nei, men vi har jo en sånn veldig fin gjeng i Haugesund. Ikke sant, det har jeg hørt om. Ja, og dere er mange til å være sånn lite sted? Ja, vi er veldig mange, og så er det mange som ikke er med der, som også er med av og til, som ikke er registrert i den Facebook-gruppen, men vi er jo sikkert 350 registrerte der nå. Ja. Så treffes vi en gang i hvert fall hver 14 dager, av og til så har vi sånn, nå var det nettopp en sånn der hagefest på en gård, og samles på stranden av og til, og litt sånne ulike ting der. Det er hyggelig, ja. Og julefest, eller i mai hadde vi en sånn fest da, før sommeren og... Med musikk og... Sant? Ikke alkohol, eller? Jo. Hadde alkohol, da. Hvorfor det? Nei, ingenting. Hvorfor det? Men, folk er veldig edruelige. Ja. Men vi begynte jo der, for det var... Jeg sette Elisabeth Sandholand, som var sykepleier, som stilte opp for NRK til å bli intervjuet som en representant for helsepersonell som ikke vil ta vaksin, da. Det er jo et intervju, og er veldig flink å snakke for seg, for er veldig nøye på å bare henvise til FHI, og hva som står der, og liksom hva myndighetene sier og sånn. Kritisk tenker han da. Og så klarte de å snu dette her, og det ble bare skikkelig teit. Det ble intervjuet i Haugesunds Avis, så var jeg litt stresset og ringte meg for å få litt sånn, høre hva jeg tenkte, og få litt støtte da. Og så etter det så tenkte jeg, nei, vi må bare opprette en gruppe som kan ha et forum hvor vi kan dele erfaringer og søke støtte hos hverandre. Så ble det flere og flere medlemmer, og nå er vi 350. Og så ble det møter annen hver veke, og ulike foredragsholdere. Altså hvis du har lyst til å komme en gang og fortelle om noe, så er du hjertelig velkommen. Du, jeg er jo ikke, jeg klarer bare å sitte her hjemme hos meg selv og prate, tror jeg. Ja. Skravle. Men altså det er jo sånn at når jeg treffer noen spennende folk, han må vi høre mer om. Ja, sant? Hva livet du har hatt. Og så er det så mange folk med så utrolig mye bra kunnskap. Ja. Alt fra det, hvordan du dyrker mat og... Og hvorfor de kjøpte gården, hva var bakgrunnen, og så er det mye å lære av det, folks historier. Så har du noen som har opplevd ulykker, så de ikke kan ikke jobbe mer, hva de har gjort med livet deres, sant? Og så lever på trygt. Den gruppen er veldig mangfoldig, veldig sånn, utrolig mange forskjellige typer mennesker, og du lærer utrolig mye av det, og det hadde ikke skjedd, det hadde ikke vært for pandemien. Nei, det har skjedd veldig mye positivt på grunn av den pandemien. Ja, det har det. Ikke sant? Ja. Nei, så... Og den pandemien var jo ikke veldig, veldig, veldig farlig, eller? Nei. Du kunne nesten ikke fått en verre krise
som var mindre farlig, som var så kontroversiell, som hadde brakt folk sammen, sånn som vi har blitt gjort. Men, så det gir meg håp. Det er en veldig tro på... Trenger vi en sånn krise for å komme sammen? Ja, kanskje for å bli riska litt i oss, for det har vi hatt alt for godt. Så liksom bare sitte der i lekegrinene våre og gape, så det er for mat og for TV-en og underholdning, så det er greit liksom. Ja, det er ikke sånn livet skal være. Nei, det er så spennende. Sant? Nei, det er ikke spennende, det er ikke noe givende heller. Nei, nei, men det, liksom, livet kan være spennende. Og, det med, og så tenker jeg jo, når vi vokste opp og var små, så var det mer menneskemøter, altså arenaer for å møtes. Og nå er det altså dette her kommet tilbake igjen. Mm. Og han ene sønnen min sa, ja, mamma, jeg tror dere hadde en bedre ungdomstid, for nå er det alt for mye sosiale medier og alt det liksom. Alt på nett. Han er veldig sånn sosiale type og liker treffer alt folk. Alt er på nett, det er veldig tragisk. Ja. Så det som snudde meg helt opp ned var at jeg møtte 70 andre oppe på, jeg husker ikke hva det heter der engang, men møtte 70 andre levende mennesker i levende livet. Da snudde alt seg. Og nå han... Det har jo fått konsekvenser også, dette her, at ungdommene har fått enda mindre arena, altså enda færre møteplasser da, i pandemien. Så det tror jeg har vært veldig negativt. Og det er ikke mer enn to dager siden jeg hørte om en da, som tok livet av seg rett i nærmiljøet, en, ja, som en av ene sønnen min kjenner. Og det har økt da, selvmord blant unge gutter spesielt. Gutter, ikke sant? Ja. Og for det er de ensomme. Sitter der, og mye spiller, og lurer for liksom ikke mening, og når det blir slutt med damer eller et eller annet sånt, så bare faller alt sammen. Det er litt vanskeligere for en gutt, fordi dere... med litt mer sosial og snakke litt mer. Nei, altså jenter har noe av verdi bare med å være jente. Jeg vet ikke om du skjønner. Jo, jeg tror det. Mens gutter trenger å... For å bli interessant, må egentlig skape noe, prøve å få noe i gang, så de får en viss, for en viss verdi. Oppmerksomhet, oppmerksomhet eller verdi. Ja. Så det er litt vanskeligere for gutter, og spesielt i en sånn tid hvor vi er nå, hvor det med å være mann og det med å være gutt ikke er så veldig attraktivt. Det trengs ikke. Vi har jo politi, vi har den typen som tar seg av de oppgavene som egentlig en mann naturlig ville gjort, ikke sant? I et lokalsamfunn så ville en mann tatt tak i disse, eller menn da ville tatt tak i og ordne opp i disse problemene da. Og da kunne du mer vist hvem du er. Det tror jeg ikke det er så lett å få gjort nå, akkurat når det gjelder det der. Det er synd, det er dumt. Jeg har jo tre sønner da, så jeg vet litt hva det er. Jeg er veldig glad i gutter da. Altid vært. Ja. Ja, det er bra. Ja da. Nei, så det er veldig positivt da. Altså det er noe positivt som kommer ut av dette. Og så tror jeg at vi må jo kanskje ta håp ifra ungdommene våre heller. Og tenkte viktig at vi... har barn også, for det er de som gir oss grunn til å ha håp også. Du, det er jo så spennende hva som skal skje nå. Det er ikke gitt hva som skal skje fremover nå, i det hele tatt. Nei. For det er opp til folk og folks bevissthet og hva vi tror på som bestemmer faktisk hva som skal skje. Og så jeg tenker også at vi bare står for det vi tror for. Så jeg har jo mistet jobben nå. Det er mye jeg har opplevd i pandemien som en konsekvens av mine valg da. Men jeg angrer jo ikke på noe av det. Nei, det er en ting jeg føler at vi må prøve å gjøre mer, og det er å prøve å stå i at vi kan støtte hverandre og stå for det vi tror på, for jeg kjenner veldig mange som har tatt den injeksjonen, like kallet for injeksjon, for å redde parforholdet, for å kunne besøke familiemedlemmer, for å beholde jobben. Det er nære venner. Så det er jo egentlig helt groteskt. Det som har skjedd. Det er overgrep, rett og slett. Og ikke, for her var det egentlig ikke sykdom eller pandemien i seg selv som var problemet. Nei. Det var alt det andre. Og jeg mistet jobben, for når jeg ikke vil ta vaksin, så ble jeg et problem. Men det skal koste litt. Ja. Og jeg tenker, jo flere som står imot, jo mer vil vi oppnå, eller jo bedre er det, tenker jeg. Vi må støtte hverandre der. Jeg bare følger en, jeg skal prøve å følge en sånn greie og bare snakke sant hele tiden, uansett hva det koster. Ja.
det er jo viktig da, at vi våger å snakke, sant? At vi ikke bare sier det som vi tror folk forventer vi skal si. Nei, det er mange som går rundt med masse problemer, masse ditt og datt, hvis ingen tør å si noe om det, eller snakke om det, for det er en del ting som er... Så det er viktig med raushet også, at vi er rause og aksepterer at folk er veldig forskjellige. Det må i hvert fall vi gjøre, vi kan ikke kreve det av de andre, at de skal respektere oss og være fordomsfrie overfor oss, som ikke har hverken tatt vaksin eller tro på så mye av det som andre. Da må vi i hvert fall vise det selv, at vi er sånn. Og vi kan ikke drive og fordømme andre folk som, ikke sant? Det må være vår oppgave da. Så jeg er opptatt, vi skal ikke tenke hevn eller liksom sånn, men det er viktig at det er de som har stått bak dette, at de tar ansvar, at de blir stilt til ansvar for det de har gjort, det synes jeg er viktig. Og det er noe annet enn straff og hevn da, på en måte, men at de må... kan innrømme noe skyld. Ja, det er litt viktig. Og det som skjedde med den krigen som kom, den har jo gjort at vi har ikke fått gått gjennom dette her i det hele tatt. Vi har ikke fått snakket noe om det. Nei. Det har bare glidd over. Ja. Det er ikke riktig. Nei, det er ikke rett. Det er ikke rett, for der er alt for mange offer her. Alt for mange. Dette må fram, så jeg... Ja. Ja. Greit, det morgen skal få gå og spise. Jeg begynner sulten, jeg begynner rommelig i magen. Jeg lurer på om de hører det i mikrofonen, da de begynner rommelig. Tusen takk for at du kom. Ja, utrolig kjekt å prate med deg da. Så ses vi i morgen. Det blir ikke siste gang, ja, vi ses i morgen. Ja, veldig koselig. Ja. Ja. Greit. Det blir bra. Du er fantastisk. Ja, greit, ok. Hei. Fint, hei. Ja, det var...